Velkommen, Simon. Takk for det. Veldig hyggelig at du kom. Jeg så en, endelig en politiker som tør å gå ut mot vaksinepasset. Og da, da tok jeg kontakt med en eneste gang. Det syns jeg er så viktig. Og hyggelig at noen politikere tør å stå fram. Og jeg tror det er Kommer til å gagne partiet ditt. Det er jeg helt overbevist om. Så tusen takk for at du tok den tida og kom fra Rælingen og hit. Jo, bare hyggelig, det. Jeg vil jo bare først si at um, å kalle det vaksinepass er egentlig litt misvisende. For mm. det er et koronasertifikat, og det er egentlig noe helt annet. Ja. Fordi at dette koronasertifikatet, det skal kunne indikere en status. Og den statusen, den kan da fås på tre ulike måter. Ja. Den ene er vaksine. Ja også er det gjennomgått sykdom, mm. eller at man har testet seg negativt. Okay. Ja, Så, men det som er uh, problemet, som, slik jeg ser det, mm. det er at uh, dette passet det skal brukes Eller denne, dette sertifikatet. Mm. Det skal brukes til å vise en status. En relativ status. Mm. Og uh, jeg har ikke lyst til å ha et samfunn hvor uh, vi må gå rundt med en QR-kode eller på en eller annen måte Nei. hele tiden vise Dette er min status, dette er min status. Mm. Det vil jeg ikke ha. Nei, det skal vi om ikke ha. Om du vil ha vaksine, om jeg vil ha vaksine, vær så god. Mm. Eller uh, Altså, det er, det er ikke det det går på. Mm. Men det går på, vi vil ikke ha et statusmerke som vi skal hele tiden gå rundt med i ulike sammenhenger. Det mener jeg er galt. Det blir en veldig overvåkingsgreie. Nå er det sånn at vi har ikke noe krav på å vise legitimasjon et eneste sted, og vi skal kunne ferdes rundt omkring uten at vi skal bli overvåka hele tida. Det, det, det stemmer jo ikke helt med den telefonen og, og det som foregår nå. At de tar bort kontanter fra f.eks. Kan ikke betale uten kontanter på bussen. Du blir hele tida overvåka. Og hvis de skal ha et sånt øh, sertifikat i tillegg, hvor vi hele tida må for å gå inn i en butikk, at vi skal vise fram dette. Og Hvem skal, hvem, hvem skal håndheve alt det her? Nå leste jo jeg Romerikes Blad, det er jo lokalavisen der jeg bor. Mm -hmm. Dette var jo da i går. Mm -hmm. Og der etterlyser jo ordførerne i kommunene på Nedre Romerike en måte å vite Hvorvidt noen har da, status som beskyttet eller ikke. Mm. Fordi Det er jo så vanskelig å vite om eh, ja nå Hvis du har eh, vaksinasjon, ja da kan du inngå i på en måte et eh, husholdning. Eh, og, og Du kan gå på besøk da, og du kan være flere i et hjem. Mm. Enn hvis du da ikke har denne beskyttet-statusen. Mm. Så De har allerede begynt å tenke på løsninger på dette her nå? Ja, de har i alle fall begynt å etterlyse en måte å sjekke hvorvidt man er beskyttet. Eller ikke, ikke Og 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 det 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 er er klart, det må må jo jo henge sammen med dette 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 her her eh, annonserte koronasertifikatet. Mm. jeg har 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 lyst til å å å ha et samfunn hvor du eh, du ja, du kan tenke tenke deg i verste fall, altså dette her er jo kanskje kanskje dra for for langt, men, mm. men man må kunne tenke tanken at eh, du har besøk av noen, og så skal det komme kanskje kontrollører på på... døra se, også, hvis vi hadde begynt å snakke om det koronapasset og for et år siden, da blei det jo bare avfeid som helt galt. Det er helt riktig. Og nå, nå kommer det. Så det å prøve å tenke litt lenger fram og kanskje mane fram aller verste, sånn som du prater om der, at det skal komme kontrollerere på døra di det er, Sånn må vi begynne å tenke når de drar det sånn som det her. Det er helt sant. Det der er, og da... Da blir det mye Og Du, du veit disse koronavaktene allerede nå, som er på sykehus, som er overalt det er, De har 14 dager kursing, og så kommer de inn, og mange av disse er veldig Altså, De, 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 de har jo ikke noe trening i det å, å være vakt og det å bestemme over folk. Og så skal de ha myndighet over folk. Dette her er skal det se ut dette her, da? Nei, det, det som er Det jeg tenker på som er dumt med dette, her er jo det at et koronasertifikat er jo ikke et smitteverntiltak. Men det er et kontrolltiltak. Mm. Det er ikke noe ved koronasertifikatet som skulle tilsi at du eh, har en sykdom, eller at du er frisk eller ikke. Det er, et, det er en relativ status mm. som du har opparbeida eller fått, basert på da, tre ulike kriterier. Mm. Og så må jo man jo da tenke at dette sertifikatet og gyldigheten på det, det må fornyes med jevne mellomrom. Ja. Og det må jo være uavhengig av hvordan du har fått det. Så hvis du da har fått en uh, vaksine så kan det tenkes at ø, dette sertifikatets gyldighet varer bare fram til du eventuelt må foreta deg en ny handling for å kunne mm. da forlenge gyldigheten på koronasertifikatet. Oh, nå ser jeg for meg mye rare arbeidsplasser her. Ja, ja, ja. <laughs> Hæ? Hvor mange folk skal være delaktige i å, å, å regulere og å drive med det her? Men altså det som driver det, er jo det at folk ønsker seg tilbake igjen til et samfunn. Hvor man da har ting åpent og fritt igjen. Mm. Men jeg tenker som så at uh, politisk bestemte tiltak og restriksjoner de oppheves ikke av en ny politisk bestemt tiltak og restriksjon som i tillegg er inngripende i den enkeltes liv og blir et kontrolltiltak. Mm. Da kommer man aldri ut av det. Mm. Man tror at man, bare jeg får i meg det som kan beskytte meg, mm. så kan jeg da få være et fritt menneske igjen. Men man blir jo bundet av koronasertifikatet. Mm. Man må jo vise dette her når du skal reise, når du skal på en fotballkamp. Kanskje i andre sammenhenger også. Mm. Skal, skal det på butikkdøra nå stå 'husk munnbind'? Skal det nå stå 'ha med koronapass'? Altså, er vi kommet så langt at vi må vise en relativ status hele tiden? For at vi skal da kunne leve såkalt fritt. Mm. Uh, dette er tanker man må tenke gjennom. Mm. For nå, ligger, nå er høringsfristen på dette her... Uh, Bare går vel, faktisk? Ja, mm. så nå er den høringsfristen mm. gått ut. Mm. Uh, nå skal den behandles i Stortinget. Mm. Og jeg mener at det er veldig viktig at vi stiller spørsmål ved dette. Mm. Jeg er jo en, en folkevalgt, uh, en, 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 en sånn sett en, en ombudsperson. Mm. Uh, så... Jeg tenker sånn at hvis ikke jeg, som har fått en rolle, stiller spørsmål ved dette. her. Hvem andre skal gjøre det, da? Nei, det Folk har en forventning til at vi som er politikere, tar de spørsmålene. Kjempebra, Simon. Jeg liker å høre det du sier. Det er så bra det er det vi forventer av politikere. De skal passe på oss og tenke på oss og se farer. Det er kjempebra. Jeg ble så glad da jeg så det der. Ja, jeg ble kjempeglad så du har satt deg ordentlig inn i denne saken, og dere er mange i KrF som sendte inn et høringssvar i går? ikke sant? Det er riktig. Mm. Vi er et landsomfattende utvalg av mm. KrF-folkevalgte og medlemmer. Mm. 26 i tallet. Mm. Eh, fra Hammerfest i nord og til Vestlandet og mm. Rælingen og Sarpsborg og rundt omkring. Mm. Som da skrev et felles høringssvar, eh, da imot innføring av koronasertifikat. Mm. Så eh, det håper jeg kan være representativt for, for veldig mange i KrF. Og jeg håper at det vil kunne skape oppmerksomhet om saken og gjøre det at det lovforslaget det er at det forkastes. Mm. At vi kan komme på noe bedre enn dette her. Mm. Hvordan stiller ledelsen seg i KrF til dette? Er det ikke noe, tatt noen beslutninger de avventer litt? Vi hører jo ingenting. Dere hører ingenting der. Eh, så om du er i KrF og spør, får du ikke svar. Og eh, de uttaler seg jo ikke heller eh, på pressekonferansene som har vært vedrørende akkurat dette med koronasertifikat. Mm. Nå vil jeg si at jeg er veldig glad for at uh, vi i KrF er i regjering, med tanke på hvordan vi har håndtert da pandemien med, med barn og unges vel, ved og vel mm. eh, i, eh, i tankene. For eh, mange steder i verden så har det jo vært mye strengere tiltak og restriksjoner, selv for barna. Hvor de har måttet gå med både munnbind og holde avstand. Og, mm. Så her i Norge, og det tror jeg vi skal takke KrF for, så, så har da barn og unge vært eh, lite eh, rammet da av tiltak og restriksjoner sammenlignet med andre land. Mm. Men eh, nå kommer eh, dette forslaget om koronasertifikat. Eh, vi vet jo altså at eh, barn, selv om de ikke rammes direkte eh, så fælt av eh, dette viruset, de, de merker det jo ikke engang omtrent mm -hmm. eh, Så allikevel ser vi at legemiddelindustrien begynner å produsere da, og forsøke med eh, sprøyter da, for barn eh, i tolvårsalderen osv. Og, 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 og det vil kanskje da, kunne bli et press på og, og vaksinere da yngre og yngre deler av befolkningen. Og da skal da yngre deler av befolkningen også måtte ha koronasertifikat. ikke sant? Så dette, hva er et koronasertifikat sånn fysisk, tror du det? Og er det noe vi må ha på telefonen? Er det noe Blir vi shippa her nå? Eller hva, hva foregår? Vi kan jo ikke ha krav til at små barn skal gå rundt med en telefon på seg hele tiden. Eh så hvordan du, Og et papir blir vel litt for, uh, litt for dårlig, så det blir vel enten telefon eller en uh Ja, det er jo da en digital uh, løsning er, som, jeg, som de jobber med. Mm. Det, det, det er, de jo, det, er mm. det EU jobber med, og det er mm. jo også det da Norge er med på å utvikle en digital løsning, som da i, i første omgang er snakk om en kode fra telefon eller uh, mm. utskrift eller på en eller annen måte kunne Avleses mm. av et type system som kan da kontrollere at dette er deg, og dette er da din status, relativt sett. Så vi skal altså, ikke nok med det, men at vi skal nå ha et krav om at alle må ha på seg telefonen sin til enhver tid? Ja, det, det, sånn det? Hvis ikke du har da denne QR-koden eh, tilgjengelig, mm. så er du jo da med en gang ansett da for å være potensielt syk eller farlig. Og sånn sett ekskludert. Fordi at du har ikke klart å legitimere din relative status. Dette er noe helt Og det har jo ikke noe med om du er frisk å gjøre eller ikke. Nei. Nei. Også, eller om du har vaksine, eller om du har gjennomgått sykdom, eller hvordan du nå har enda fått denne statusen. Mm. Det, det er ikke det som betyr noe. Det som betyr noe, er at du kan vise denne, uh, den, denne kontroll-QR-koden um, mm. i ulike sammenhenger. Mm. Enten det er grenseovergang eller det er uh, det, det, det skjønner jeg men mm, en QR-kode, men uh, kan ikke den forfalskes? Hvordan skal de... Jeg har ikke tenkt noe særlig på det her, men uh, du kan, hvis du bruker QR-koden til noen andre, du må jo ha en legitimasjon ved siden av som viser at det er deg. dette her. Jeg vet ikke hva en QR-kode egentlig, hva den kan inneholde. Jeg har ikke så peiling på det der. Men, uh, skal en QR-kode inneholde alle opplysningene dine? Uh, hvem du er, uh, altså, st statsborgerskap, alt mulig. Det skal inneholde alt, pluss plus, Hvor lenge siden du uh, gjorde den testen? Eller, disse testene er jo bare gyldige i 14 dager ja. eller ja, altså veldig gode spørsmål. Men her, her er det vedta først, og så finne ut hvordan det skal brukes, og hva det skal innom. Oi, oi, oi. Det det, det, det går ikke. Ja. Nei, men det... Først må vi se hva dette er, Du kan ikke bare vedta en ting og så bare Nei. lave dytte dette foran. Men har du lagt merke til alle disse, disse tingene som blir innført nå med høringsfrister på én uke? Mm. Det, jeg syns det er stadig vekk, hver måned så kommer det Nå må vi sende inn noen høringssvar. Det, det er høringsfrist på én uke. Det er veldig spesielt, er det ikke? Har det vært sånn før, eller? Nei, når du har så kort høringsfrist, så, så risikerer du jo at eh, høringsinstanser som burde utarbeide høringssvar, eh, enten ikke rekker det eller ikke gjør det. Fordi at fristen er så kort. For det er ikke vanlig? Dette var ikke sånn for Jeg har, jeg har ikke fulgt med i politikk, jeg veit egentlig ingenting, men var det sånn for et år siden? Eller? Jeg har ikke følt så veldig mye mer på akkurat Nei, det, det, det høringsfristen, men det, er, det vanligste er jo det at man legger ut på høring i god tid, sånn at I man rekker tid. en ordentlig innventing. gjennomgang. av ja, ja. det, ja. Altså, Selv i kommunen vår så legger vi jo ut saker, byggesaker alt mulig, til offentlig ettersyn mm -hmm. måneder i forveien før oppstart, og det skal til ny politisk behandling. Og bare en byggesak, ja. Bare en byggesak. Og nå ja. en høringsfrist på noe så alvorlig som det her på en uke. Som er da noe som angår oss hver enkelt individuelt. Oi, oi, oi. Det er rimelig spesielt, oh, ja. Det er veldig spesielt. Vi er veldig spesielle tider vi er inne i nå, Simon. Det er, um, er Dette her, um, 2020, det var et rart år. Ja, absolutt. Det må vi Og, um, man kan jo til en viss grad uh, si at det, det begynner å bli en form for trengsel. Altså at vi begynner å lengte etter en type frihet, eller vi begynner å se at um, vi blir begrensa på, på flere områder. Mm. Og at det er steder i verden som, som sliter både med, med, med sult og med krig, mm. og, og nye konflikter som blusser opp i Midtøsten, mm. og da en langvarig pandemi med tilhørende politisk bestemte tiltak og restriksjoner som er laga sånn at med en gang vi tror vi nærmer oss målstreken, så uh, forlenges da uh, den. Uh, mm. Altså Vi tror vi er på oppløpssiden, og så flyttes målstreken lenger fram. Mm. Uh, og uh, det er jo ikke uten grunn. Vi ønsker jo å beskytte mennesker fra da, sykdom. Vi ønsker mm. å beskytte mennesker fra å bli uh, syke. Mm. Uh, og det er jo selvfølgelig ikke bra om veldig mange mennesker blir syke samtidig. Men jeg begynner å tenke på hvorfor ikke vi stiller de opplagte spørsmålene lenger. Og går liksom litt tilbake til start og ser hv hvor alvorlig er uh, dette. Uh, for i begynnelsen så fikk vi jo meldinger om at uh, det er liten sannsynlighet for at denne sykdommen kan gjøre stor skade, eller at du, du da kan omkomme av det. De aller fleste som jeg kjenner, til og med min mormor på 95 år som hadde britisk, britisk mutantvirus mm. Selv hun fikk jo dette her, og, og hun var slapp i to dager, og så var det ferdig. Mm. Og så kontakter jeg da media og sier da at min mormor på 95 har hatt korona. Helt frisk. Mm. Men det har de ikke lyst til å, å si noe om. Jubel egentlig en Ja, altså, når jeg, når, jeg ser, når jeg ser smittetallene går opp, så tenker jeg at det, det er jo så bra at så mange blir friske. Men vi, det lages jo aldri noen gladsaker. Det lages aldri noen saker om at uh, folk som har vært syke, blir friske igjen. Mm. Og du må vite at de som har vært syke og blir friske igjen, de er jo med på å trygge samfunnet. Mm. Og, og, og det er jo et perspektiv som da mangler i dette her. Mm. Fordi at man er fokusert på de som da ikke klarer seg gjennom. Og det er ikke feil å være opptatt av det. Men et helt samfunn mener jeg ikke kan leve over vedvarende lang tid med denne type tankegang. Og tro da at et koronasertifikat blir liksom veien ut. Mm. Koronasertifikat kan i verste fall bli en ny form for bundethet. Og det har jeg ikke lyst til at vi skal kunne ha. Jeg uh det er veldig mange nå som pga. den koronasituasjonen som begynner å se mange andre feil i samfunnet også. Fordi det blir så voldsomt. og det blir For noen så blir det rett og slett absurd, det som foregår. Det som skjedde i USA i fjor, med hvordan media framstiller trumf så veldig ensidig, får også folk til å reagere veldig på media. Jeg tror det er en bra ting også. Så alle disse tingene som er veldig ekstreme, sånn som koronapasset, vil igjen få enda flere folk til å reagere imot. Og skal ikke se bort ifra at vi kanskje får så mange nå som ser at det er noe som ikke stemmer i samfunnet, så vi kanskje får et bedre samfunn etterpå. Eller det går andre veien, hvis vi ikke våkner opp og ser feil, at det blir verre. Vi står faktisk ved en korsvei, ser jeg nå. Og Det er en veldig spennende og spesiell tid vi er inne i. Og jeg er glad for å være med. Jeg er glad for å være her i denne tida og prøve å bidra med noe. Og Jeg vet ikke hvordan du ser på det? Det der. Ja, det mange etterlyser, det er jo eh, folkevalgte som det kan spørre noen opplagte spørsmål. Mm. Fordi eh, jeg så det som viktig med den ombudsrollen som jeg er valgt til. Å mm. begynne å spørre noen av disse spørsmålene. Mm. Uh, og, og, du er Vel. Det er faktisk da 26 stykker i ja. KrF nå, som sammen i hvert fall har kommet fram med en, en, en uttalelse. Heia KrF, Simon! Ja. Kjempebra. Det der er så bra, for det er eneste partiet som har faktisk gjort noe sånt. Ja, Men så skal vi ha menneskeverd i sentrum. Skal vi mm. ha et samfunn som er åpent for alle? Skal vi ha et samfunn da, ikke sant, som, mm. som setter barn og unge først? Mm. Skal vi ha et varmere samfunn? Så, så får vi ikke det. Nei. Med, med, med en, et statusbevis som vi skal gå rundt og, og, og ha på oss hele tiden. Det, det, det skaper mistenkeliggjøring og frykt, og det har jeg ikke lyst til at vi skal ha. Og det har vi allerede fått i samfunnet i dag. Det er um, mye frukt. Det er um, mye skuling og mye um, Folk er redde. Det er ikke noe hyggelig det er ikke veldig hyggelig. Jeg bryr meg ikke så veldig. Jeg er ikke redd for korona i det hele tatt. Jeg går ikke med maske. Jeg, jeg bryr meg rett og slett ikke om det i det hele tatt. Jeg er null redd for det. Bare kom med det. Jeg Men at ikke folk respekterer det, at de mener at jeg også skal gå rundt og følge de reglene og gå i frykt, at jeg skal bli Sett på som en fare? Jeg ser det helt absolutt Vi har aldri, smitte. altså, aldri smittetesta folk uten symptomer før. Mm. Så vi vet egentlig ikke noen ting Vi har ingenting å sammenligne med. Charlotte Haug, som er immunolog, har jo uttalt at det, her er, det, her, det stemmer ikke altså, Vi har aldri gjort det på den måten. Så hvor mange var det egentlig som, var smitte, som mm. vi kunne finne smitte i før på annen influensa? Vi har ikke gjort det sånn før. Mm. Og de men Det er én ting med de smittetallene også, som jeg syns at um, Jo flere som er smitta og jo færre som dør, så blir jo, det blir jo dødeligheten mindre og mindre. Er det ingen som bryr seg om det? Det er jo den type spørsmål som man da må kunne stille ja. og, og kunne forvente å få svar på. Ja. Men... Um, det er jo da en, en, en vinkling og en, og en måte å, å, å formidle dette, dette på, som, som ønsker å opprettholde da, uh, dette med at mennesker skal være forsiktige. Og det forstår jeg. Vi, vi, det, jeg er helt med på jeg, at, at det er smitteverntiltak som er til det beste for oss, som vi, som vi bør følge. Mm. Uh, men når du begynner å gå ned på detaljnivå, uh, hvor, hvor uh, uh, det i bestemmelsen f.eks. sier at du, du um, skal gå med munnbind med mindre du kan overholde en viss avstand. Mm. Ja, det forholder jeg meg til. Mm. Da, da bruker jeg ikke munnbind hvis jeg kan overholde en avstand. Mm. Uh, f.eks. i en butikk. Mm. Uh, men hvis det, hvis det er da noen som ser meg uten munnbind, Uh, som da på en måte sier at uh, har du ikke munnbind, uh, så, sier, så sier vi at uh, Hold avstand, sier jeg. Mm. Ja. <laughs> ja. Mm. Det må jo være viktig å holde avstand enn også å gå med munnbindet. Mm. Og så var jeg på en butikk her uh, i påsken nede på Sørlandet. Mm. Der var det ingen ansatte, ingen kunder som, som brukte munnbind. Og jeg smilte til personalet. Og så sa jeg så fint å kunne smile til noen, sa jeg. Ja, er det ikke mye bra. mer menneskelig? Er det ikke ja. mye mer hyggelig enn å mm. ha disse fryktøynene og Folk er veldig rare. for det er ingen som... Jeg er en person som går inn i en butikk. Jeg er litt sånn, jeg ser alle folk i øynene i tilfelle, tilfelle vi skal hilse, eller Jeg syns det er vanlig. Jeg syns det er normalt. Men sånn som det er nå, så er det ingen. Ingen som ser deg i øya. De ser ned. Det er en veldig rar stemning. <laughs> jo, men så har jeg også lagt merke til at for folk, så fort folk kommer ut av butikken, så er det av med den. Og så ja. det er, vanlig, ja. så er det liksom sånn der du går inn i butikken, tar du det på. Så går det ut igjen, tar du det av med en gang. I hvert fall veldig mange, da. Mm. Og Det er fordi at man overholder regler. Og det skal man gjøre. Jeg, jeg mener selvfølgelig at man skal overholde regler. Ja. Men, men, um... Det må du gjøre, Simon. Du er Kristelig Folkeparti-politiker, så noe annet kan ikke du mene. At du har overholdt regler. Men, uh, men jeg har lov å stille spørsmål ved reglene og ja. spørre om de er nødvendige. Det ja, er sant. Mm. Ja. Og... og uh, Sånn Som på Nedre Romerike, Rælingen, Lillestrøm, Lørenskog. Der, der var det jo tiden etter påske veldig høyt smittetrykk. Og veldig mange som da Da var det jo verstingen i hele landet på dette her. Ja. Og, og, og det er selvfølgelig ikke bra at veldig mange er syke samtidig. Var det veldig mange syke, eller snakker vi om smitte her nå? Ja, det var i hvert fall mange smitta. ja. ja. Og, ja for det, det er litt forskjell på dette òg. Jeg syns de, de må slutte å bare opplyse om smitte. De må si OK, så mange smitte, så mange syke. så mange... Vi må få vite hva er det betyr, det der med smitte. Mm, mm. Men så spurte jeg på kommunestyremøtet her sist, hvis du går på Rælingen kommune-TV, så kan du hente opp møtet fra kommunestyremøtet sist, da, hvor ja. ordføreren orienterte om koronasituasjonen da i Rælingen. Mm. Og så stilte jeg bare et enkelt spørsmål. Takk for orienteringen, ordfører. Kan du fortelle meg, vet du noe om hvordan det går med disse som har hatt korona, og, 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 og hvordan det går med dem i dag? Mm. Altså Jeg spør fordi at jeg har jo da ønske om å vite hvordan har folk det? Mm. Folk er da ikke bare et tall i en statistikk. Mm. Men det hadde man jo da ikke no, noe godt svar på, da. Nei, det så, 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 og det, det hele tiden, det å se på Uh, smitte, det, det umenneskeliggjør folk. Altså man må kunne stille spørsmål med hvordan har disse som da har denne smitten. Er de syke? Hvordan går det med dem? Mm. Hvor mange er det som har blitt uh, friske igjen? Uh, de uh, sidene ved dette, det, det, det ser vi jo da ikke på. Altså jeg hadde forstått at det var veldig viktig med st veldig strenge uh, tiltak og restriksjoner dersom vi hadde nå stått overfor en pandemi som uh, oh, ja. gjorde da at de aller fleste falt om på stedet. Da skulle jeg jaggu meg stilt opp og vært og hjulpet til og gjort mitt mm. på den, den, rikt, den riktige andre siden og hjulpet til. Og, ja. Kjefta på folk uten minnbind. Jeg klart. også. Men, men sånn som jeg ser det her nå så Jeg så du på Facebook-sida di, hvor du legger ut fra uh, boksekampen i Texas, mm. hvor det er 70 000 tilskuere. Mm. Ja, ja. Ingen maske, ja. ingenting, ingenting. Eller valgfritt. Folk hadde hvis de ville. Ok, mm. ja mm, mm. Men det skjer ingenting. Nei? Det skjer ingenting. Nei, og Smittetallene i Texas hvis man ser på det, da, mm. de, de går jo ned. Ja. Kan det være én fordi at det er færre som tester seg? Mm. Kanskje? Mm. Kan det, det, det er, eh, kanskje. Kan det være fordi at det er Over? Kanskje. Kan det være eh, fordi det ikke er så høyt eh, trykk på sykehusene? Mm. Eh, også kan det være, som eh, Fauci sier, at eh, Uh, I hvert fall i forhold til den baseballkampen som var her om dagen med, med noen og tredve tusen. Det er forunderlig hvorfor det er sånn, men det kan jo være fordi det er utendørs. Ja, hva skal han si nå, da når det var 73.000 på en boksekamp innendørs? Mm. Hvor, hvorfor ser vi ikke at dette her er, uh, blusser opp igjen og, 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 og skaper veldig store problemer i samfunnet? Mm. Det er veldig godt at vi har noen stater som går foran og gjør det der. Gjør dere det samme i Florida òg? Ja, i Florida så har jo da guvernøren sagt det at det skal ikke innføres noe koronasertifikat i Florida. Mm. Og, og da bedrifter som ønsker å innføre dette her, de skal få bøter hvis de skal oh, begynne med det. så Så bra. bra det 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 er bra at det er er at noen stater stater der der. nede som... som som Fordi det blir veldig vanskelig å opprettholde den, den, det synet på korona når det er stater som gjør sånn som det der. Ja. Men du skal vite... Det ha, var jo noen land som gikk imot det her. Hviterussland med han eh, godeste Jeg husker ikke hva han heter, han sjefen der. Og det gikk jo ikke så veldig lang tid før det ble en slags revolusjon der. Og så hadde du han eh, presidenten i Tanzania som gikk ut veldig hardt og sa se her, en papaya, et esel, det, det tror vi ingenting på. Han er død. Han døde nå, 59 år gammel, av uh, hjerteinfarkt. Jeg syns det er suspekt. Jeg synes det er veldig suspekt, så jeg håper ikke det skjer noe veldig. Men det er Texas en stor stat. Mm. De har vel en viss selvstyre og en viss kontroll og en viss peiling på hva som foregår, så jeg håper de holder unna og, og står fram som et lysende, godt eksempel for oss andre, så. for det er viktig. USA har jo egentlig alltid vært frihetens ja. land, selv om de har blitt lurt inn til å være et slags verdenspoliti og en slags altså Det de har drevet med de siste 30-40 åra, med alle disse krigene, har ikke vært eh, veldig Populært hos meg i hvert fall. Men sånn før det, så var jo de De brøyt seg ut, og de har jo vært et slags frihetens Jeg vet jo pappa og de som er litt eldre, de var jo veldig opptatt av at USA var frihetens tårn. Og nå er det da altså disse sydstatene som, som gjør det samme, føler jeg, da. Og viser vei for resten av verden. Så vi har noe igjen der nede. Og Sør-Dakota. Det ligger jo oppe Sø Sødakota. i mid Midtvesten. Ja, ja, ja. Så det er disse tre statene bare? Nei, det er flere. Det er men det er, flere er, det er disse som på en måte skiller seg ut. da, fordi ja, mm. at de har jo da opphevet da, fullstendig da, disse ja. restriksjonene eh, som, som vi er kjent med. Da. Og det har jo vært folkeflukt fra California. Mm. Mange som har flytta ned til Texas. Det er det. <laughs> Og... Det er blitt det... for dyrt å bo i California, vet du. Ja. Så... Mm, mm. det vi ja. Ja, jeg bare følger Joe Rogan litt på sånn podkasteren, så han flytta jo ned dit. Mm. Jeg, jeg, lurer på om Elon Musk òg flytta ned? Eller? Hvem da? Han Elon Musk? Ja, mm, jeg har ikke fulgt med på det. Med hele fabrikken? Ja, ja. Men jeg sitter jo her og hører på deg og nikker og smiler. Og sånn, og det betyr jo ikke nødvendigvis at jeg støtter alt det du sier. ikke sant? Så folk som ser på dette programmet må jo Neida. ikke misforstå at, liksom, og tro at her er jeg liksom helt i ditt hjørne. Men, men det jeg har lyst til å få fram, er at man skal ikke undervurdere selvfølgelig covid-19 og, og dette her, at folk kan bli syke og folk kan uh, dø. Og. Dette vet vi, Dette vet vi. Men vi vet også at uh, og Jeg tror at det ligger en Guds nåde i det. At de aller aller fleste mennesker som får dette, de blir helt friske igjen. Det hadde ikke behøvd å være sånn. Det kunne vært mye, mye verre. Mm. Og vi har hatt dyktige politikere som har ønsket det beste for oss hele veien. Med restriksjoner, med tiltak, med smitteverntiltak. Men det ser jo da ut til at dette her Haler ut i tid, det vil aldri på en måte ta slutt. Målstreken nei. flyttes etter hvert som vi tror vi er på oppløpssiden. De mm. opplagte spørsmålene stilles ikke lenger. Mm. Dødstallene går ned, sykehuskapasiteten øker. Mm. Og nå er det Mennesker er kjempeflinke! Alle vil alle vel! Mm. Og så kommer man da med et forslag om at nei, nå må du gå og vise et statusbevis. For å vise at du da eh, kan på en måte være i et åpent samfunn igjen. Mm. Men ja, du, det mener jeg er galt. Det er jo ikke tvil om at dette er en slags sesonginfluensa. For eh, på sommeren i fjor så åpna de opp igjen, og det viser seg da er jo nesten borte. Så nå er jo sommeren snart igjen. Nå er vi jo juni rett rundt hjørnet. Og da vil jo dette her flate ut igjen. Altså, på førsten så gikk det ikke an å sammenligne. Covid med, med influensa. Det ble jo hua på Facebook. Det det var ikke influensa, men det er en sesongvirus, det er ikke tvil om. Ja, Men, men det er noe annet, fordi at symptomene er så det okay. er, er ikke ensidig. altså Noen får knallvondt i hodet. Andre får luftveisproblemer. Men, og noen får symptomene på det. Ja. Uh, og, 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 og barn kan også reagere sterkere på influensa og mm. blir forkjøla og rennende nese. Men covid det, der ser vi i hvert fall på barn at de, de merker jo kanskje ingenting engang. Ikke sant? Nei, men så. influensa har jo aldri vært en én ting. Altså, hvis du får influensa, så kan det jo være sånn eller sånn eller sånn. det er jo ikke noe som sier at influensa det bør være akkurat sånn. Det, det, alle får influensasymptomer på forskjellige måter. Og som sagt, du har aldri folk flydd og testa seg hvis de ikke har vært alvorlig sjuke. Og nesten mm. kanskje ikke da engang, Fordi hvem gidder å gå til legen når du ligger hjemme her skikkelig influensasyk? Du gidder jo ikke å fly til legen for å få noe mm. test da Gidder du det? Jeg gidder i hvert fall ikke. Det er jo bare å ligge og vente fire, hvor mange dager det tar. da Men influensa kan, den influensaen jeg hadde i januar i fjor, altså den hang igjen i lang lang tid oppi, oppi mm. her. Så, så Og det er en annen ting når du begynner å prate om langcovid. Mm. Hvis du kjenner etter, så kan jeg nesten kjenne etter at jeg har litt symptomer etter den influensaen i fjor ennå. Altså, litt mm. litt vanskeligere for å puste Det er klart, det. Så Placeboeffekten er jo ikke til å komme fra. Den er 30 Folk kan innbille seg mye rart. Det her er Massesuggusjon. Det er min, min, min mening. Det, er <laughs> ja, det får være dine ord. Men, men i hvert fall så, så er det jo, det gjør jo også noe med oss. altså Langvarige politisk bestemte tiltak og restriksjoner det gjør jo, det påvirker oss jo det også. Ja. Og det, er, det må jo være en faktor som vi her må, må, må ta, ta med. altså På landsmøtet til KrF nå mm. så var det veldig mange som snakket om om det store behovet for da psykisk helse og, og, og behandling av psykisk helse ja. Ja. etter covid-pandemien. Mm. Så allerede så begynner man å se for seg at det, det kommer til å være veldig stort behov da, mm. for, for psykisk helse. Det er det allerede nå. Bare det ja. å gå arbeidsledig hjemme, bare det å, å isolere seg, har en veldig negativ, eh, negativ effekt for folk. Vi, å være, vi er sosiale individer. Vi trenger å snakke med folk. Det er, eh, jeg trenger å snakke med deg. Jeg er veldig glad for at du kommer. Jeg, jeg, jeg driver jo denne podkasten, så jeg får jo treffe folk. Jeg jobber også. jeg er på jobben. Denne, det har faktisk ikke hatt noe innvirkning på mitt liv sånn personlig. Jeg er på jobb. Jeg, det eneste jeg merker, er at treningssenteret er stengt. Det er litt mindre aktivitet utpå her. Jeg elsker jo å høre unga ute på fotballbanen her. og Spille og Du veit, det er lyden av lykke mm. når du hører barn leke. Ja. Og Det er veldig godt å høre. Det var jo en periode her hvor det var helt, helt dødt utpå her. Unge fikk ikke lov å leke sammen. Det er mm. Ja, men så helt I starten så var det jo sånn det at du visste ikke engang om du kunne ta i et dørhåndtak. For det kunne jo være livsfarlig virus ja, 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 ja. på dørhåndtaket. Og det kunne vare i 48 timer 72 timer. På et men vi er ikke der. Nei, vi sant? er ikke der. Nei. Nei. Så, så, så noe har jo forandra seg. Ja, det har det. har Vi tør i hvert fall å ta i en dør. Og, og, og en annen ting nå, nå var jo ikke den debatten med Svein Østvik så veldig heldig på, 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 hos Solvang. Mm. Men um, hvis vi ser tilbake et seks måneder tilbake i tid, når, um, når um, Solvang stilte høye spørsmål om uh, det med masker, mm. og fikk beskjed av Høie om at det kan du ikke Børre om Solvang. Skikkelig sint. Du skulle ikke lov å stille spørsmål engang. Vi er ikke der heller. Vi er ikke der heller. Vi har hatt Charlotte Haug, vi har hatt Mette Kallager åpent på debatten som tør å stille spørsmål, og som får lov å stille spørsmål. Så vi har forandra seg. Og hvis vi ser i kommentarfelt, hvis vi ser så er det mange flere nå som tør å stille spørsmålet på førsten i mars, april, mai i fjor. Det var ikke veldig mange som turte å si noe. Det var veldig aggressivt i, på Internett. Mm. Vi er ikke der heller. Nei, oi. Nei, vi er ikke helt der. Altså mm. det, det og, og, og i hvert fall på. Ja, jeg, jeg tenker jo igjennom det jeg legger ut. ikke mm, sant? For, for, fordi at det, man er en offentlig person, klart. Og, og man skal være forsiktig med, med, med å påstå ting. Mm. Ja, ja. Men man må ha lov å si meninger, stille spørsmål og fremme forslag. Mm. Og, og jeg tenker at når jeg har fått en rolle som en øh, øh, ombudsperson mm. Hva er egentlig stillingen din i, i Rælinger kommune? Er du heltidspolitiker? Nei, jeg er kommunestyrerepresentant. Og så har jeg da et verv da, som, som medlem i planutvalg, og som driver med byggesaker. og sånn. Så, mm, mm. så, så det er ikke, det er, det er ikke noe, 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 noe betalt, annet enn at man får noen møtehonorarer. Mm. Men, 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 Enhver politiker, enhver person som er folkevalgt, mm. er en ombudsperson som innebærer at man skal lytte til befolkningen. Man skal stille spørsmål. ikke mm. sant? Og, altså, og, og jeg må si at jeg har ikke hatt det største behovet for å, for å snakke selv. selv for, for å stå fram sjøl, nei. nei? Nei, det... Det, det, det er ikke liksom, jeg vil ikke få det til å handle om Simon Friis-Larsen. Jeg ønsker bare at uh, folks spørsmål skal kunne bli reist, at uh, folks uh, meninger skal bli hørt. Mm. Og at man skal kunne fremme forslag. Mm. Uh, det må jo være det, det viktigste man kan det gjøre. Det er det politikerne skal gjøre. <laughs> det. Men det vi ser av politikerne i dag, det er ikke det. Befolkningen er imot EU. Alle politikerne er for. De representerer rett og slett ikke folket lenger. Det er min mening om politikerne. De driver også, med sine egne greier. Også, I politikken så tenker man hva som kan gi flertall. Ikke sant? Og, og det er hele tiden det den tanken. Det skal man ikke! Ja, men, nei, altså det, det, skjer, det skjer ved behandling og ved votering. Ja. Men det som leder fram til det, må jo være å komme fram med primærstandpunkter. Og meninger og, og holdninger og spørsmål. Ikke sant? Det, er, det er det man må få fram. Det er det folk vil vite. Mm. Om, om et forslag gir eh, flertall eller ikke, er for så vidt irrelevant. Ikke sant? Man skal ikke liksom, bare gå ut ifra flertallstankegangen. Nei. Det ser man jo f.eks. Med, med, med KrF da i, i, i abortsaken. For så, mm. så, så, så vil man jo da si at nei, men det er jo ikke flertall for å gjøre noe med abortloven. Og så da uh, gå bort ifra den tolvukersloven. Uh, mm. for forslaget de har. om to tjuker, var det? Ja, det har kommet fra SV nå. da. SV, For ja. ja, mm. ja. uh, på deres landsmøte. Mm. Det, er, det har jo ikke kommet fram noe forslag ennå. Men jeg vet nei, at, på deres landsmøte at det er den politikken de vil jobbe for. Mm. Uh, men, men altså, jeg tenker sånn at ja, men selv om det ikke gir et politisk flertall hvert fall ikke på det nåværende tidspunkt, mm. å si at man ikke ønsker den loven om selvbestemt abort som vi har i dag, mm. så betyr jo ikke det at man ikke skal uttale seg om det, fremme forslag om det, stå på for å forandre det. Mm. Uh, mens uh, når det da har kommet uh, forslag nå fra Arbeiderpartiet og fra SV på deres landsmøter om å utvide grensen da kommer jo spørsmålet tilbake til KrF hva gjør vi? Mm. Ikke sant? For, for da kommer vi i den situasjonen at det, er vi egentlig for dagens abortlov? Eller vil vi ikke ha dagens abortlov? Mm. Og, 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 sant, sånn. mm. så, så, så dermed så Hvordan stiller KrF seg til abort egentlig i det hele tatt? Altså Landsmøtet bestemte jo nå at man vil uh, jobbe for en lov som mm. da endrer dagens abortlov til, til, til da, et slenge. rettsvern for fosteret. Riktig. Ja. Mm. Uh, men det sier ingenting om at man er prinsipielt mot selvbestemt abort eller ikke, eller ønsker å ha bort abortloven. Det tør du ikke. Tydeligvis ikke. <laughs> nei, ja. Nei, ja. nei. nei. Jeg skjønner det. Uh, og, um, men dere har vel rom for egne meninger innenfor partiet? Ja, det har vi. Du, du får jo lov å gå ut og mene ting For det er jo viktig, uh, syns jeg, at et parti kan ha ja. Medlemmer med forskjellige meninger, er det ikke? Jo, jo altså. Du har jo lov som en politiker i, i KrF å mm. ha til en viss grad divergerende meninger om ulike saker. Men jeg mener at det, det også da ha divergerende meninger med det som er våre primærstandpunkter, f.eks. Mm. i ekteskapsloven eller abortloven, mm. det bør egentlig være diskvalifiserende. Ja. Altså, hvis du, hvis du er uttalt for eh, samkjønnet ekteskap eller er uttalt for selvbestemt abort, mm. så bryter det med KrFs eh, da, kjerneverdier. For det bryter med Bibelen? ikke sant? Det gjør det også. Mm. Det er jo der det begynner. Det er jo det ja. som er KrF! Ja, altså. KRFs lover eh, paragraf én. Mm. Vårt verdigrunnlag bygger på Bibelen. Ja, mm. Det er jo da fundamentet vårt. Mm, og det ja, kan dere ja. ikke vite. Hvis dere vanner dere ut så veldig å bli like de andre, mm. så, så mister dere også velgere. Mm. Dere må tørre å stå for de meningene. Ja, altså, politikk ut fra det kristne livssyn, mm. for alle, det er jo da fullt av respekt, men den hyller ikke da motsigende ideologier. Nei. Man må kunne fremme det som er ens primærstandpunkt. Mm. Og så eh, vet vi jo det at i den politiske virkelighet så må man jo da jobbe i forhold til eh, hva som gir flertall, eller ikke. Men det mm -hmm. som kjernevelgerne til KrF er opptatt av, mm -hmm. slik jeg kjenner dem, mm -hmm. det er at man ønsker å styrke kristendommens plass i samfunnet. Og det gjør man ikke ved å også relativisere eh, samfunnet. Hva mener du nå med relativisere samfunnet? Jo, altså vi, ser i, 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 vi snakker om å, gå fra et, altså å ha et uh, livssynsåpent samfunn. Mm. Og så snakker vi om at trosfriheten er under press. Mm. Det er jeg enig i. Men hvordan er trosfriheten under press? Det er jo da utelukkende, eller i hvert fall primært, den kristne, det kristne livssyn som er under press. Altid vært skal det lenge. Vi, hvorfor skal vi gjemme oss bak trosfrihet er under press, for å egentlig si at det er det kristne livssynet som mm. er under press? Mm. Mm. Vi må tørre oss å snakke om at mm. det, det, Norge er bygget på et kristent fundament. Mm. Hva er galt med å gå bort ifra den kristne tro? Mm. Det må jo være det som har gjort at vi har det gode landet vi har. Mm. Det er jo det vi må bygge videre på, og det, og det mener jeg er mer enn bare en kulturarv. For den, den kristne, det kristne livssyn, det er også kulturskapende og verdiskapende. Mm. Det er ikke bare noe som er en, en arv som ligger bak oss. Mm. Det er noe aktivt som vi tar med oss videre. Mm. Og det er det eh, Folk eh, i KrF spesielt og i kristne kretser i Norge, og jeg tror også veldig mange vanlige folk, savner mm. mennesker som står opp for det som er sant som ut fra det kristne livssyn. Mm. For ellers så blir det relativt altså Det betyr at det er sannhet og, og, og rett, det blir opp til hver enkelt å bestemme. Og dermed så blir det bare eh, Da um, ingenting som egentlig det er hold i. For hvis, jeg har hørt det at, for det at 'det som er rett for deg, det er rett for deg'. 'Og det som er rett for meg, det er rett for meg'. Mm. Men den som sier det, har jo da egentlig sagt at jeg har rett i at det som er rett for deg, er rett for deg. Og det som er rett for meg, er rett for meg. Mm. Det er en påstand i seg selv som sier det at jeg har rett, og du tar feil. Hvis du henger med på den. ikke sant? Altså Man relativiserer det som er sant, til å være noe som er opp til den enkelte å bestemme. En autonom tankegang. At mennesket selv skal styre riktig og galt. Dette går helt tilbake til Adam og Eva i Edens hage, og Gud skapte mennesket i sitt bilde. Mm. Og så kommer da fristeren og så, og så sier Har Gud virkelig sagt at ikke du skal spise av noe tre i hagen? Mm. Og så sier jo Eva da at nei, vi kan, vi kan spise av ethvert tre, men ikke akkurat det treet. Ja. Mm. Og så sier han at ja, men, hvis du spiser av akkurat det treet, da blir du jo akkurat sånn som Gud. Du kan selv da bestemme hva som er rett og galt. Og så frista dette henne, og så tok hun da dette, denne frukten og åt av det. Og ga til sin mann Adam, og han åt av det. Mm. Det som ligger i hele den beretningen der, mm. det, er jo ikke, det handler ikke om det treet som sådan, men det er det at Mennesket forholder seg ikke til det som Gud har sagt, men ønsker da å selv være den som bestemmer hva som er rett eller ikke. Mm. Og det ser vi at når Jesus blir frista i ørkenen av Satan, så kommer Satan og sier det at ja, men 'Jesus, hvis du bare gjør dette, gjør, gjør denne steinen om til, til brød, så kan du spise det'. Så sier Jesus det at, nei, men, Guds ord sier at du skal ikke friste Herren din Gud. Ikke sant? Han går tilbake igjen til det som det handler om. At uh, vi skal lytte til Gud, og ikke til fristelsen, og ikke til mennesker. Der er vi kommet. Altså, I en fallen verden som vi lever i, da, ut fra det kristne livssyn, mm. så, så, um, så ønsker mennesket hele tiden selv å, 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 å uh, søke sannhet uh, basert på sitt eget utgangspunkt, istedenfor at vi ser at Gud er sannheten. Han har sendt sin sønn Jesus som frelser til denne verden. Jesus sier 'Jeg er veien, sannheten og livet'. 'Jeg er veien, vandre på den'. Mm. Når sannheten har kommet, så må vi jo da kunne følge han! Ikke mm. sant? Det, er, det er det det kristne livssynet handler om. Ja. Vi skal ikke relativisere alt rundt oss, si at det, dette er opp til hver enkelt. Men vi må kunne se det at det vi vet, det er det at ut fra det kristne livssyn, så Kjenner alle mennesker Gud? Nå, nå skal jeg ta dette her. Ja, Ja, kom igjen. altså, Alle mennesker kjenner Gud. Det står i Romerne 1 at enda de kjente Han, så æret de Ham ikke, men de, men de fulgte da ikke sant, eh, sine egne lyster. Og, altså, Alle mennesker kjenner Gud. Hvorfor? Fordi at han er skaperen, og vi er skapelsen. Vi kjenner Gud gjennom en generell åpenbaring som Gud har gitt oss. Mm. Ethvert livssyn har tre pilarer. Ikke sant? Du har da virkeligheten, du har kunnskap og moral. Mm -hmm. Alle har et, et utgangspunkt som, som snakker om en virkelighet, kunnskap og moral. Okay. Det er tre søyler som, man bygger, som er et fundament for det huset man, som man bygger. Og Jesus mm -hmm. sier det at man skal bygge huset sitt på fjell. Og ikke bygge huset sitt på sand. For hva skjer hvis du bygger huset ditt på sand? Jo, det, da Når stormen kommer, så faller det huset ned, fordi at det fundamentet holder ikke. Mm. Ut fra det kristne livssyn så ser vi det at det, Gud han er opphavet til den virkeligheten vi har. Mm. Gud han er opphavet til, eller utgangspunktet for kunnskap. Det står i Ordspråkene 1.7 at å frykte Herren er begynnelsen til kunnskap. Det er begynnelsen til kunnskap. Og, og i Kolosserne så står det at det, all Uh, kunnskap og visdom er skjult i Kristus. Alt er skjult i Han. Så, vi, så kunnskap det har vi ut ifra uh, Guds åpenbaring. Og moral det vet vi også, for det, det finnes da en absolutt standard. Gud som er god, han har skapt oss i sitt bilde. Han ønsker at vi skal etterligne han. Derfor så vet vi også at det finnes moral. Og Det siste der er jeg i hvert fall enig i. Der, ja. Det kjenner vi inni oss. Ja. Men hvis du tar et sekulært livssyn, gjerne et, et livssyn som sier at Gud ikke finnes, så har du da en virkelighetsforståelse som da er tilfeldig. Det bare blei sånn. Okay? Mm. Og så kunnskap. Ja, åssen kan du få kunnskap ut ifra en virkelighetsoppfatning om at det bare blei sånn? Da har du kunnskap som bare er basert på noe annet enn noe absolutt. Det er hele tiden bare hva man tenker, føler, uten å egentlig kunne vite noe som helst. Når du kommer ned til, til, til fundamentet. Mm. Og moral? ja Det blir jo da 'det som er rett for deg, er rett for deg', og 'det som er rett for meg, er rett for meg'. Mm. Så alt er relativt. Mm. Ja. Så det, det fundamentet der, med de tre søylene om at ting er tilfeldig, at kunnskap eh, ikke eh, egentlig kan eh, grunnlegges i noe annet enn eh, hva vi eh, ut fra disse tilfeldighetene har angivelig klart å finne ut, mm. og at moral er opp til den enkelte, det er da tre søyler som ikke holder. Mens hvis du tar ut fra det kristne livssyn, så har du da virkelighetsforståelsen ut fra skaperverket. Du har kunnskap ut fra at Gud har åpenbart seg til hver enkelt, og så har han også åpenbart seg spesielt ved sin sønn som har kommet, som har dødd for våre synder, som gjør at vi kan få gjenoppretta vårt forhold til Gud. Mm. Og så har vi da det moralske aspektet ved at uh, vi ønsker å leve et liv som er uh, frelsen verdig. De tre søylene, de holder. Mm. Så... Så Hvis man bygger huset sitt på, på fjell, på mm. det kristne livssyn, mm. så holder det. Hvis du bygger huset ditt på et vertslig livssyn, så holder det ikke. Mm. Da, da, da faller det sammen. Bra, bra tale, Simon. <laughs> ja, ja, det var interessant. Men så står det også at 'av nåde er dere frelst ved tro'. Det er ikke ved gjerninger, det er ikke ved av dere selv. Altså, det, er en, det er en Guds gave. Altså mm. nåde, frelse, tro er en Guds gave. Alle vet at Gud eksisterer. Alle vet at vi er skyldige overfor Gud i våre misgjerninger. At vi, har, at vi forsøker å, å, å um, undertrykke den sannheten med den urettferdigheten som vi prøver å rettferdiggjøre med våre egne liv. Men så har han åpenbart seg for oss på den måten også at han har gitt oss sitt ord. Han har sendt sin sønn. Vi kan vite det, at gjennom det så kan vi få frelse, tro, og av nåde er dere frelst. Og av nåde er dere frelst ved tro, ikke ved gjerninger. Ikke av dere selv. Og da veit vi det at det, gjennom hans åpenbaring så kan vi ta imot den gaven som han har gitt oss. Og da begynner det en kamp, nemlig. For vi, vi Mennesker tror det at, at, at altså, mennesker er jo en kamp med, mot Gud i utgangspunktet ved at vi undertrykker den sannheten. Altså Hvis du har en badeball og du holder den under vann, så kan du late som at den ballen ikke er der. Men den er jo der hele tiden. Mm. Den vil jo komme til overflaten. Mm. Men Så nærme alle ting du presser ned? Ja. Man undertrykker sannheten i urettferdighet. ikke sant? Mm. Så Den ballen vil jo hele tiden være der og trykke. Men, men men så, så mennesker har sånn sett en kamp mot Gud ved at de undertrykker sannheten. Men når man blir en kristen, når, når Gud kommer inn i livet ditt, at Jesus frelser deg, da, da blir man jo satt fri ifra dette her gamle livet. Men da begynner det en, en ny kamp. For da, da ser du i, i det gamle livet hvordan, hvordan, hvordan man undertrykket Gud, og hvordan ting var Urettferdig og urett. Men man kjenner jo likevel et drag til å ville ha da den, den friheten eller den, den, den synden som, som ligger på lur der. Men det er jo der vi har fått Den hellige ånd, til å styrke oss og hjelpe oss. Til å følge Guds vilje. Så det, du, det, det, det jeg har tenkt å spørre deg om mm. Jeg sto sånn og surra en gang ved eh, en bussholdeplass og begynte å prate med Gud, Hans Sønn og Den hellige ånd. Og det er jo lett for meg å skjønne hvem Gud er, og Hans Sønn, det er jo oss. Mm. Men eh, så, jeg prate, så sto jeg og pratet med han som står ved siden av, og så spurte jeg men hellige treenighet. Og hvem er egentlig Den hellige ånd? Mm. Og så sa han Han var prest, han der. Mm. Så han sa, det er Den hellige hånd. Du kan se på det som Den hellige hånd, sa han. Han sa på på en måte Det er sekretæren til Gud. Han sa det er den som registrerer ting. Men hva er ditt syn? Hva er Den hellige ånd? Forstår, forstår du hva han mente? Jeg har tenkt litt på det i seinere tid, og jeg tror jeg skjønner hva, hva han mener. Fordi noen ganger så får jeg en slags sånn Jeg får noen tanker og noen ideer som jeg føler at nesten ikke kommer fra meg. Så når jeg sier det til en annen person for Det nytter ikke å ha de tankene bare flyende. Jeg må si dem for at de skal bli registrert hos en annen person. Og da føler jeg at den personen som registrerer det, på en måte For da blir det mer reelt da, enn at det bare er en tanke. ikke sant, skjønner du? Så jeg får en slags eh, idé eller noe mm. som jeg snakker, og så blir det registrert av en tredje person. Så jeg føler at Gud og jeg er hans sønn, og den personen er Den hellige ånd som registrerer det. men Um, det er kanskje helt feil forståelse. Det er det jeg har fatta der. Ellers så skjønner jeg ikke hva Den hellige ånd egentlig er. Kan du klare å forklare det på en ordentlig måte? Den hellige ånd mm -hmm. uh, er jo ikke noe som er mystisk. Noe Nei. som man skal liksom uh, søke for å finne ja, noen slags gåver i. Ja, vi må ja. være klar hva er Den hellige ånd Det må vi ja. kunne forstå. Men for å forstå hvem Den hellige ånd er, så, så må man også forstå hvem han ikke er, eller hva han ikke er. Ikke sant? Han, han, han er ikke bare en, en type kraft, eller en type mystisk uh, opplevelse eller vesen, eller noe man søker for å få en type åpenbaring av noe skjult. Den hellige ånd er en person. Gud, han er treenig. Og det, det, er ikke, det er ikke noe som er da logisk galt. Fordi For at Gud er ikke én og tre på samme tid på samme måte. Men Gud er én og har tre personer. Personen er Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. De er da tre personer med samme vesen. Så, Men er ikke mennesket Guds sønn? Mennesket er skapt i Guds bilde. Men vi er, Guds. er Jesus Guds sønn, bare? Er ikke vi Guds sønn? Mennesket? Mennesket er ikke Guds sønn. Nei. Men Jesus er Guds sønn i den, okay. i den forståelsen av at han er da andre personene i, i guddommen. Ja, okay. Da har vi Gud, ja. og så har vi hans sønn. Det er ja. Jesus. Ja. Men den tredje personen, hvem er det? Ja. Den hellige ånd er den tredje personen altså, i guddommen. Altså mm. Faderen. Mm. Sendte sønnen. Ja, da har ja. vi de to. Ja. Og Faderen og Sønnen sendte Den hellige ånd. For hva er det Den hellige ånd gjør? Jeg... For Jesus sier Jesus sier, 'Jeg går bort, men jeg skal sende dere en ny talsmann.' Talsmannen Den hellige ånd. Okay. Og han skal være med dere. Ikke sant? Okay. Så, sånn at det, Jesus Han var én person, han, som vandret rundt på jorda på, på, på sin tid, mm -hmm. sendt av Gud. Okay. Gud Guds evige sønn ble menneske mm. og var da på jorda i Israel på, på sin tid. Mm. Utførte det han skulle. Mm. Han levde et, et liv som var helt perfekt etter, den, etter loven. Mm. Og det er det som gjør at han var også den eneste som kunne sone verdens synd. For at all verdens synd Vi kan ikke sone for vår egen synd. Vi må legge Vår synd eller vår synd må bli lagt på Jesus, som er den eneste perfekte som kunne uh, gi sitt liv. Uh, fordi at uh, Gud krever et offer for at uh, synd skal sones. Okay. Og Jesus var det perfekte offeret. Okay. Og Jesus han døde, men han sto også opp igjen. Det er jo beviset på at døden er beseiret. Og så sier Jesus «Jeg skal sende dere en ny talsmann, talsmannen Den hellige ånd. Ok, Jesus for opp til himmelen, mm -hmm. så, det er det vi feirer i dag, Kristi himmelfartsdag. Ja, ja, ja. ja. Og så kom da, og så kom pinsen, mm. og Jesus og Gud, altså Fader, sender Den hellige ånd. Og det som skjer da, er at eh, disiplene de blir fylt av Den hellige ånd. De får da hans utrustning. Til å være Jesu disipler og tjenere. Uavhengig av en fysisk tilstedeværelse av okay, okay, Jesus Guds sønn. Ja, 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 da, ja, da er jeg med. Ja, ja. Mm, mm, mm. Og Den hellige ånd åpenbarer Gud for oss. For at Gud har gitt oss sitt ord i Bibelen. Så når vi leser Bibelen så taler Den hellige ånd til oss gjennom det som Guds ord sier. Okay. Så, så den, den, og Den hellige ånd er um, Prøv å bruke et, et bilde. Så alle bilder kan jo være litt feil, men prøv å bruke et bilde. Altså, hvis du sier at, at på en måte Bibelen er kartet, så blir Den hellige ånd liksom kompasset som, som, som kan peke deg i den retningen som er riktig ut fra det som, som Guds ord leder deg på. Okay. Mm, mm. Så, det, så det er noe som er inni deg som du, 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 Hvis du kobler deg opp mot Gud, så får du Den hellige ånd inni deg? Ja, når du, når, du, når, du, når du av nåde har blitt frelst ved tro og ikke av gjerninger, hvor Gud har gjort alt sammen ferdiglagt for deg, gitt sitt liv for deg Du tar imot den gaven som Han har gitt deg, som er frelse, som da er også men Må vi gjøre det så tungvint? Det er ikke tungvint i det hele tatt. <laughs> okay. Alt Alternativet er å dø og gå til helvete. Det ønsker vi vel ikke? Håper men, men, men tror du at jeg kan ha Den hellige ånd inni meg uten å egentlig fordi jeg blir jo jeg treffer jo noe energi som jeg føler veldig sterkt for, og den står i sannhet. Men jeg vet ikke helt hva det er. Men jeg må rense meg sjøl for ego. Jeg må, og så kjenner jeg det. Og okay. så kjenner jeg det. Den hellige ånd overbeviser om synd, rettferdighet og dom. Mm. Hvem er Den hellige ånd overbeviser uh, synd, om, om, om synd, rettferdighet og dom overfor? Den som ikke kjenner Jesus. Det er derfor du kjenner et drag. Det er derfor du kjenner dette her. Det den hellige ånd kaller, mm, mm, mm. overbeviser om Ja, for det er noe energi der skjønner du, som ja, drar, ja. drar meg i noen greier. og Den leder meg mot å prøve å finne sannhet ja, her. Jo, og, mm. men, men man må ikke mystifisere det, for Gud kommer til oss personlig. Det er ikke bare en kraft. Mm. Det er personen Den hellige ånd som mm. taler til oss, mm. overbeviser oss om synd, rettferdighet og dom. Mm. Alle vet og, at Gud eksisterer, og undertrykker den sannheten urettferdighet. Mm. Jesus er veien, sannheten og livet. Han har sendt Den hellige ånd gjennom oss som er kristne, som forteller mennesker at uh, denne frelse, den er for deg. Du kan ta imot denne frelsen. Den hellige ånd kommer da og drar på mennesker. Jesus sier at mine får hører min røst. Hvem er det som hører Jesu røst? Det er fårene hans. Veit jeg, jeg om du er Jesu får? Det vet jeg ikke. Nei. Men jeg vet at hvis Jesus kaller på deg så hører du røsten hans. Mm. Og, ja, det er noe, hvert fall. Det er et eller annet. Ja, ja. Noe jeg kjenner. Og, og det, det har jeg sett også i, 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 i virkeligheten, at en bonde som, som kaller på, på sauene, de kommer når han kaller på dem. Mm. Men, hvis, men hvis jeg, som ikke er bonden, går ut og prøver å kalle, så kommer de ikke. De enser meg ikke en tanke engang. Mm. Mm. For jeg er ikke den røsten de hører. Nei. Men bondens røst, den kjenner de, og da kommer de til, til han. Mm. Så mine får høre min røst. Og så står det også at det, at det er noen som er, er, er sauer, og noen som er geiter. Og Gud vil på dommens dag skille de som er sauer, fra de som er geiter. Ikke sant? Okay. Ja. Oh, ja. Så, så veit jeg om du er en sau eller en geit. Det aner jeg ikke. <laughs> Nei. Men jeg vet at Jesus har sagt at vi skal fortelle om han. Men Det er jo med på å hjelpe deg å spre Guds ord her, så det ja. kan jo være et eller annet. Ja, ja. ja. ja men Det er jo helt riktig. Men ja. Komplisert er det ikke. Nei. Det, man må ikke gjøre det mer komplisert enn en, en det er. Det <laughs> hørtes litt komplisert ut, men OK. <laughs> ok, jeg, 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 skal, jeg skal gjøre det veldig enkelt. Jeg gjør det veldig enkelt jeg ja. jeg. Mm. Guds ord sier at alle mennesker vet at Gud eksisterer. Vi kunne ikke visst noen ting som helst. Vi hadde ikke hatt grunnlag for virkelighet, kunnskap eller moral hvis ikke det var for at vi visste at Gud eksisterte. Så egentlig alle som ikke er kristne, de låner hele tiden fra det kristne livssyn for å kunne i hele tatt operere og virke i denne verden. Men så forsøker de å rettferdiggjøre det og forklare det på andre måter, men det faller helt fra hverandre. For det er søyler som ikke Står til og som som bygges på sandgrunn, som faller, som faller bort. Så alle mennesker vet at Gud eksisterer. Alle mennesker undertrykker den sannheten i urettferdighet. Og så har Gud åpenbart seg for oss på den måten også at han har sendt sin sønn til denne verden. Mm. Det er jo da en virkelighet som er slik at vi som hører hans røst, vi tar imot den frelsen som han har gitt oss. Mm. Det setter oss tilbake igjen til den tilstand som vi er ment å være i overfor Gud. Vi er ikke komplette enda, det tilhører fremtiden. Mm. Ja, det Men vi vandrer med Han. Betyr mm. det og... fremtiden, ja? Ja, det gjør det. Ja, det er sant. Mm. Og Den hellige ånd, han er den som overbeviser om synd, rettferdighet og dom, og som rettleder vi som tror på Han, eh, i, i livene våre. Mm. Så enkelt er det. Mm. Væ og... Men du, Simon ja. Kan vi spørre om noe annet? Ja. Ser du noen tegn til det som foregår nå, hvis det blir en form for shipping, hvis vi skal det, Ser vi noen tegn fra Bibelen på det som skjer i dag? Vi er veldig spesielle i mm. tider, og vi, vi prater snart om altså, Hvis de skal ha For det finnes jo sånne nanoting som vi kan dytte inn i vaksinen, ikke sant? sånn at du kan se at du har en vaksine. Og hvis det er det vi går mot nå øh, Er det blitt advart mot dette i Bibelen? Ja, altså... Um, kan, vi, kan vi nesten lukte noe greier her? Jeg skal være forsiktig med å gå utover det som Guds ord sier. For ja. vi kjenner ikke dagen eller timen for Jesu gjenkomst, sier Guds ord. Nei. Så man skal være forsiktig med å spekulere for mye. Det har folk prøvd før og feila. Mm, ja, men nå, disse, dette som skjer nå ja. i dag i verden, ja. det er Helt historisk. Mm. Og det er Hvis dette går igjennom, mm. Den kontrollsystemet og, og det som foregår nå, ja. da mm. har det skjedd ja. noe veldig, veldig ja. veldig rart i verden. Og det ja. altså, vi, vi, Hva prater vi om det der med det, det tallet 666 ja, ja. altså, og den shippinga? Jeg har jo ikke lest Bibelen, men jeg har jo fått med meg noe av dette her. Og Jeg har jo håpa lenge at nå må de kristne komme på banen. Fordi dette her ser ikke bra ut. Nå må noen stå opp og si fra og tørre. Og for dette her, jeg syns det handler om å tørre. Ja, Men jeg må stille et spørsmål. Ja. Mm -hmm. Jesus han setter oss fri. Okay. Jesus er, er frihet. Ja, vel. Hva er da det motsatte av Jesus? Ja mm. Det er bundethet. Ja. Og kontroll. Ja. Mm. Og antikrist. Mm. Altså Det motsatte av Kristus er jo da mm. antikrist. Mm. Ja. Mange vil følge alt Mange vil følge antikrist. Som står for løgn, ikke sant? Det er riktig Løgn og bedrag. Mm. Det er helt riktig. Det er mye løgn og bedrag i verden i dag. Det er det. Og det, det har vi det. De, det det, de. jo. Ja. Du skulle bare visst hvordan jeg ser på ting. Jeg vil ikke begynne å snakke om det engang, men jeg mener hele verden er snudd helt på hodet. Ja. Altså, da snakker vi om, Jeg gidder ikke å gå inn på det engang, for det blir bare surr. Mm. Men jeg mener at det meste av det vi går rundt og tror på i dag, det er snudd totalt på hodet. Så vi lever i en kjempestor løgn. Og ja, ja. Jeg prøver å Og media er en stor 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 del av det der. De kjører på de gjør, de gjør absolutt ikke jobben sin om dagen. De er jo ikke vaktbikkjer lenger. De hakker jo bare løs på folk med andre meninger og står for alt hva makta Regjeringa Jeg veit ikke om de, hvem som egentlig styrer, om, det er media som styrer, og det er politikerne som styrer etter hva media Media påvirker jo folk. Det er jo ingen tvil om påvirker folk veldig ennå, selv om de har sluppet en del taket. Vet, du så jo under Trump hvordan folk mister total tillit til media. Mm. Det skjedde noe av det samme her i Norge, bare i en mye mindre skala. Men jeg vil nå tenke på at det er kanskje så mange som 15 som ikke stole på media lenger i Norge. Det er jo ganske mange. Som mm. om det er politikerne som styrer, og media som styrer Jeg vet ikke. Altså, Jeg skal være veldig forsiktig ja, med det, det å spekulere være, ja. for mye ja, her. Mm, Men ja, Jeg tolker jo, mm. altså jeg er jo da en kristen, og så har jeg da en konservativ holdning. Og så er mm. jeg da en KrF-politiker, altså i den rekkefølgen. Og jeg, mm. jeg, jeg, jeg ønsker politikkutforming ut fra da det kristne livssynet jeg har. Mm. Uh, og så er det jo da sånn at um, i Verden, så er det da alltid en tidsånd. Ja. Og den tidsånden kan være mer eller mindre på linje med sannhetens ånd. Mm. Og sannhetens ånd, det er Den hellige ånd. Det er Den hellige ånd, ja. ja. Så da, da må du vite. Er du da med sannhetens ånd? Eller er du da i en tidsånd? Og tidsånden i vår verden vil alltid være relativ pga. synden. Jeg tror, vi tar den, jeg tror jeg tar den tolkningen der. Er den hellige ånd er sannhetens ånd. Ja. Det klarer jeg å forholde meg til. Ja. Ja. Det klarer jeg veldig godt å forholde meg til. Ja. Eh, fordi eh, jeg er på en sannhetsjakt her, mm. både innover i meg sjøl, og mm. de to tinga henger så totalt sammen at du aner ikke. Mm. Jeg klarer bare å se så langt utover, mm. og så må jeg ta et dypdykk inn. Ja. Er jeg Hvordan... Hva er inni her... Mm. Lever jeg en løgn med forhold og Hvordan ja. ligger han her? Ja. Uh, og det er ikke veldig første gang du prøver å gå inn og se dine egne ja. Hva er sjalusi? Hva er alle disse egoistiske Det er ikke mm. noe pent syn til å begynne med. Det er litt, litt vanskelig Jeg ender opp med å gå gjennom meg sjøl og kalle meg han sjøl for han. Mm. Selv for han. Mm. At han der er ikke helt god. Mm. Men så ser jeg at alle andre er omtrent det samme. Så jeg er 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 ikke noe redd for å si de som inni her, og det er i hvert fall en start. Så jeg må hele tida innover, og så må jeg gå et dypdykk utover for å tørre å se. For man må tørre å se løgn. Mm. Og det er det samme som man må gå innover i seg sjøl og tørre å se løgn hos seg selv. også. Så jeg føler, disse to, så jeg, føler jeg er på en slags sannhetsjakt. da. Ja. Og jeg har ikke på noen måte fått det hele fulle bildet i det hele tatt. Mm. Men jeg prøver forskjellige vinklinger. Jeg prøver å dra inn folk med forskjellige meninger, og som ikke representerer det hvor media trykker på oss. for Jeg føler at sannheten ligger mer der. Så jeg veit ikke om du forstår hva jeg mener. Jeg gjør det. Eh, samtidig og, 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 og det er jo en bra ting. At, mm. man, er på, at man ønsker å finne sannheten i omstendighetene omkring oss. Mm. Men hva er utgangspunktet ditt for hvorfor du gjør det? Er det deg selv? Ja. Mm, ja, det er det. Og hvis det er deg selv, ja, da har jo hvis, da Har jeg da bare mitt eget utgangspunkt også? Og den personen og den personen. Og dermed så Men du må være klar over at jeg prøver jo hele tida å finne sannheten innover òg. Og den forandrer seg jo hele tida. Men det er med utgangspunkt i deg selv. Så, så, så du starter med deg selv og ender med deg selv. Da finner du aldri noen ting, da, vet du. Jeg jeg er, nå skal du være litt forsiktig, for jeg tror jeg er like nærme sannheten som det du er. Ok Selv om du står i Jesus og sånn, så Det er ikke det Guds ord sier. Ja, men Det hjelper ikke. Nei, men Da har du gjort det samme som Eva gjorde i Edens hage. Da har du spist av den frukten og tror at du er på din egne bein. Husk på nå du som er um, kristen ja. Du må k også kunne se at andre folk står i sannhet, selv om de ikke helt har fått med seg den biten med Jesus. Det, for, det, for, det, må, det må du kunne se. Jeg ser at du står i sannhet. ikke sant? Og du må også være tolerant overfor andre. Mm -hmm. ikke sant? Du kan ikke bare si at i det jeg prediker her, at ja. det er den eneste ja. veien og sannhet. Du kan ikke skjære bort Nei. alle andre mennesker. Nei? Men altså, ut fra det kristne livssyn så vet folk ting fordi at Gud har åpenbart seg for alle på en generell måte. Mm. Vi kan ha kunnskap fordi at Gud vet alt, så kan vi vite noe. Så all kunnskap har vi ut fra Gud. Mm. Selv om man ikke tror på Han eller ikke. Det er for så vidt irrelevant. Men utgangspunktet er at Gud er eh, grunnlaget for sannhet. Hvis du fjerner Gud som grunnlaget for sannhet, da blir alt relativt. Da blir ingenting holdbart. I, i, det er et livssyn som fullstendig kollapser. Da fjerner du søylene som du kan bygge livet på. Og du står på sandgrunn og ikke på fjellgrunn, som, mm. som, som da er klippen som er Jesus. Men du må huske Jesus. på det. Nå er du lært av noe du har lest. Jeg er selv selvlært, eh, selv på en måte, på jakten etter sannhet. Og... Når man leser noen ting, så føler jeg på en måte man blir på en måte litt indoktrinert. Det føler jeg. Og hvis man står friere i jakten på sannhet og Du skal ikke se bort ifra at den energien og den sannhetsjakten jeg er på, mm. ikke er det samme som det du også treffer. Den Men, samme energien. Kan du ta feil av alt du hevder å vite? Ja, det kan jeg absolutt. Men da kan du egentlig ikke vite noe? For hvis, hvis, du feil, ja, men hvis du kan ta feil av alt du hevder å vite mm, Fordi jeg er villig til å forandre da, meg hele tida. Ja, men da kan det komme noe nytt som da igjen, gjør, nettopp, som da igjen forandrer. Som, som, da, mm. som da gjør at du, er, du tar feil. Mm. For fordi, skal... da kan du egentlig aldri vite noe. For da kommer det noe nytt. Og, så kommer det noe nytt, og du kan egentlig aldri du kan, du kan ta feil. Hvis du kan ta feil av alt du hevder å vite, så kan du egentlig ikke vite noen ting. Det er riktig, men Hvis jeg smak... sier at uh, her ute på veien så er det 80 km i timen som er fartsgrensen, mm. men uh, jeg kan ta feil, da vet jeg jo ikke at det er 80 km i time på den veien. da. For jeg kan ta feil av det. Mm. Ja. det er... Ja. Men jeg sier ikke at du kan ta feil av ting. Jeg vet at du kan ting. jeg. Men det er fordi at du låner fra mitt livssyn, som muliggjør at du kan vite ting. For oh, Gud er, veldig, er utgangspunktet er for fornuft. <laughs> okay. Mm. Greit. <laughs> ja. For av oss to så har jeg et utgangspunkt som mm. gjør at alle Men Husk på hvor, hvor rigid ja. og hvor påstandelig og, og hvor uh, ensretta du ser på ting. Ja, ja. Ja, men, det er, Je Je Jesus sa de som ikke er med meg, er mot meg. Og de som ikke ja, altså, da, det, det er enten-eller. Så de som ikke er med meg, er mot meg? Det sier Jesus. Mm. Ja. Så du går kun ut ifra den bibelen der, og det er liksom det eneste som er sannheten? Naturligvis. Det er sannheten både for deg og meg. det. Og det du vet, er også på grunn av det. eh Ok, greit. Ja, men det Det skal du få lov å mene, selvfølgelig. Men eh, det blir jo stadig færre kristne på jorda. Og mange av dem er jo Ok, nå skal vi, skal vi gå inn og ta litt. Mm. Um, de um, Det er mange ekstreme kristne, ok? Um, og ja. De mener jo at det er bare de som har rett. Bare de som står i sannhet. Og, og du er en av dem. Du mener sånn, ikke sant? Jeg mener altså, mener du at, sier at alle andre folk har feil? Mener du at det fins noe sannhet blant buddhister? Ikke noe sannhet fra hinduisme? Det er bare de kristne som står for sannheten i verden? Mener du virkelig det? Det som Gud Tor sier, er at Gud han har åpenbart seg for alle, mm. og vi kjenner Han, alle sammen. Mm. Men vi undertrykker sannheten i urettferdighet. Hva vil det si? Vi forsøker å finne ut våre egne veier. Det kan skje gjennom meditasjon, gjennom ja, maktbegjær, seksuell utfoldelse Mange ting vi søker for, oss å, for oss å være da autonome, selvbestemmende ikke være i den relasjonen med Gud som Han har skapt oss til å være i. Det er veldig Du vet, pappa han var veldig, han var veldig lite kristen. Han elska å dra inn folk her, de, der, de, de, de mormonerne som kommer og og diskutere med disse folka. Han sa alltid at det er veldig vanskelig å sitte og diskutere med kristne folk. Jeg føler liksom litt av det samme her nå. Det er... <laughs> men også Når Jesus sier 'Jeg er veien, sannheten og livet, ingen kommer til Faderen utenved meg' Når Guds ord sier at uh, 'å frykte Herren er begynnelsen til kunnskap' Når Guds ord sier at uh, 'å frykte Herren er, er begynnelsen på visdom' Når det står at uh, 'all uh, kunnskap og visdom er skjult i Kristus' Dette er absolutte påstander. Dette er ikke et enten-eller. Og, og Guds ord forteller oss at uh, Han har skapt uh, verden. Uh -huh. og Han er skapt menneske i sitt bilde. Det er et uh, utgangspunkt som vi har for, uh, all, uh, vir for virkeligheten, for all kunnskap uh -huh. og for moralsk forståelse. Uh -huh. Dette er noe som mennesker har. Dette er åpenbart fra Gud. Uh -huh. uh, og så søker mennesket, si, ut fra din forståelse, sannhet. Uh -huh. um, men Jesus sier 'jeg er veien, sannheten og livet'. Han, sannheten har jo kommet, ikke sant? og, og, og det er ikke sånn at uh, uh, verden er tilfeldig og her kommer Jesus og, og hevder noe. Ut fra det kristne livssyn, så alle vet at Gud eksisterer. Alle vet at vi er uh, noen som undertrykker den sannheten og kunnskap og og, og, og um, og moral gir ikke mening ut fra et annet utgangspunkt enn nettopp det. Men løsningen ligger ikke i å søke ut fra et livssyn som prøver å, å finne en sannhet ut fra vårt eget ståsted. For vårt eget ståsted er ikke Er ikke et, et ståsted som er fundamentert på noe annet enn seg selv. Mens Jesus sier 'jeg er veien, sannheten og livet', og at vi skal bygge huset vårt på fjell. Å bygge huset på fjell, altså det vil jo si å bygge, bygge livet vårt på Kristus. Og hvordan, får vi, hvordan kan vi kjenne sannheten? For, for, for Jesus sier at dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal kjenne, sette dere fri. Sannheten har en egen energi, skjønner du. Sannheten har en egen um, Når man treffer på sannheten, så kjenner man det. Mm. Og um, jo mer man tenker over ting, og jo mer man ser at ting henger sammen, så får man mer og mer det store bildet av hva som egentlig foregår. Så jeg um, Og det vet du fordi at du vet det. det Ut fra deg selv. Det. Men du kan ta feil av det. Jeg Vet du hva, det, det er sånn som det her ja, Men du sa du kan ta feil av alt du hevder å vite. Da kan du ta feil av det også. for jeg er åpen det ja. Jeg er åpen for det. Du skal vite det at for Men du eksempel... kan ta feil av det. Men det alltid... Du kan ta feil av at du er åpen for det, for du kan jo ta feil av alt du hevder å vite. <laughs> okay. ok. Men hør nå eh... men, men jeg vet at du er åpen for det. Og jeg vet at du søker det. Og jeg vet også at du kjenner det. Men det er ut fra mitt livssyn som gir et utgangspunkt for hvorfor det er mulig. Det er ut, ut fra at du vet at Gud eksisterer. Ut fra at du vet at Den hellige ånd kaller på deg. Du trenger bare å omvende deg og si 'Jesus, jeg vil ta imot din frelse'. Men trenger jeg virkelig å si det? Trenger, Hvorfor må ja, jeg si det, akkurat det? Jo, for det står i, i Romerne 10, 9 og 10. Det hjelper ikke for meg om det står i Romerne 9, 10 og 10. Ja, men fordi det er, um, Men det er, det er Guds ord. Det, det må gå an å finne veien til sannheten og det som er riktig i livet uten å ha lest den boka. Ja, det det må det være. Hvis De ikke så er det helt eh, bare Det er ikke noen ting. Men det kan du ta feil av. Ja, men det kan du òg. Jeg kan ikke det, for, for jeg har et da, utgangspunkt kan. som er du. selvbekreftende. Du må ikke være så påståelig. Nei, altså, Nei, men mitt livssyn ivaretar ja, at du jeg. kan vite ting. Mm. Mitt livssyn ivaretar at alle kan vite ting. Men sannheten, det er Kristus alene. OK. ja, Men da bare Vi, vi kutter den <laughs> diskusjonen der, Simon. <laughs> Det blir for vanskelig å diskutere det der. <laughs> ja. Men min jakt på sannheten Den kommer til å fortsette uavbrutt. Og Du skal ikke se bort ifra at um, jeg ser at det er noe i um, I Bibelen der som er um, Du vet jeg så en film som heter Sightgast. Vet du ikke om du har sett den? filmen Den river jo fra seg okay. altså, Den river ned Jesus på 20 minutter. Okay? Det er historien om sola og Den overbeviste meg i, i ca. et halvt år, og så tenker jeg mmm, Vent nå litt Jeg ser at det er historien om sola. det er liksom Sola står ned og står opp igjen og, og alt det der. Og dør på kors over det tre The de Croix stille i tre dager og står opp igjen. Men så tenkte jeg Vent nå litt, hvorfor er de så jævlig Øystein? Det var ikke på det. Så veldig opptatt av å rive ned den kristne troen, for i den kristne troen står det en del viktige ting som jeg eh, syns er viktige. Så det er noe sannhet i den bibelen som eh, jeg føler at det er noen som er interessert i å bli kvitt. Og dermed så så, så ja, så snudde jeg om på det. Jeg, for de la den inn sammen med to andre Den, den filmen var tredelt, den om sola. Og så var det to andre velkjente historier som handler om banksystemet og en annen ting som jeg ikke gidder å si, men som er velkjente for oss som er litt uh, Som søker sannhet, da. For å si det sånn. Og jeg syns det var litt merkelig at de la den sammen med de to andre. Og putta den inn der. Så jeg reagerte negativt på det etterpå. Jeg ser at, Så på en eller annen måte må de ha lurt inn den historien om Jesus død står opp igjen. fordi den, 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 den er jo parallell med hvordan sola ses, ses ut fra våres, Jeg veit ikke om du er klar over det, men at sola den 23. desember eller ja, rundt omkring mm. der. Ja, Veit du om den? Nei. fortell. det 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 går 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 ned. ned. Du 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 har og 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 så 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 sola sola Men når sola, eh, snur, og du får lengre, lengre dager, så dukker den opp på samme posisjon mm. i verdensrommet, mm. de tre da hvor kan og, og skape frukt grønnsaker stemmer, Mm. Ja. Veit du hva, dette hører ikke folk, så det er ikke vitser. Ut fra en sekulær virkelighetsforståelse, så bare blei det sånn. sånn. jeg tror ikke på det Nei, nei men, du, det hjelper ikke at du nei. snakker for det, det, nei, du, Publikum hører ikke dette her. Men Ja, nei, jeg veit ikke. Men noe, noe er det i den Bibelen som vi er nødt til å ha med videre. Og Det er helt sikkert Men kan jeg spille Det med den hellige treenigheten Det ble en veldig, veldig veldig lang forklaring. Men hvem? Altså, Folk sier hele tida 'Jesus døde for vår skyld'. Mm. Ok Og så går jeg litt inn og tenkte' men hvorfor døde Jesus? Hva var det han rota seg borti? Jeg ser jo det at romerne var ikke interessert i å ta livet av han. De sier jo nei, kan dere ikke ta Barabas isteden? Mm. Og han var i jo i konflikt med noen folk her, som man kaller for pengevekslerne. Og du veit det at usury, altså låne ut penger mot renter, det var en synd. Som det er i Koranen også. Så, den greia der syns jeg er en viktig ting. Han gikk rett og slett ut mot Hvem var de folka som han kom i konflikt med? Hvem var det som egentlig ville ta livet av Jesus når det ikke var romerne? Veit du det? Har du tenkt noe særlig på det? Syns du det er et viktig ting? Enhver av oss hadde sagt Kors Vest-han, Kors Vest-han. Enhver av oss. Vi undertrykker sannheten. I ja, men Hvem var det han kom i konflikt med? Hvem var det som ville ha han? For dette er jo en mord... Altså, det er jo en... Han kom jo i konflikt med noen folk. Ikke romerne. Romerne var vel mm. Hvem var de folk han kom i konflikt med? Hva Hadde det noe med det pengevekslesystemet å gjøre? Hadde det noe med banksystemet å gjøre? Hadde det noe med... Hvorfor var det for ulovlig å låne bort penger med renter? Det, er, det, brøt, ting... med, det brøt med Guds lov i Gammeltestamentet. Mm. Så du ser ingen problemer med, skal... med banksystemet, rentesystemet Du ser ikke noe Du s prøver ikke å se hvilke folk han kom i konflikt med. Fordi hvis alle går rundt og sier han døde, for vår skyld, 'han døde for vår skyld', så må vi nesten gå inn og se hvorfor, i, Hva var komplottet her i den historien? Og det er der jeg mener dere kristne må våkne opp, fordi den historien der er den viktigste av alle. Han døde for vår skyld. Hvorfor døde han? Og dere kan ikke, jeg Når du leser så mye i Bibelen, så tror jeg du leser deg blind på hele historien. Fordi han kom i konflikt og kasta ut fra tempelet disse som han kalte for pengevekslerne. Hvem var det? Altså, det er jo en ø, gren av teologi, altså det å så studere ø, hvem Gud er og, og den kristne tro, som da omhandler historisk teologi. Og så sette da ø, det, som, ø, ja, sette det som skjer i, i, i Guds ord, i sin historiske sammenheng. Og det er helt klart. Ja. Det, er en, det er en viktig del av, av en helhetsforståelse. Mm. av, av, av Ja, For er det er vel viktig hvem som var ute etter ham? Hvem han var i konflikt med? Ja. For noen var det. Ja. Og når det ikke var romerne for det sier jo, mm. altså, de, han, Keiseren sier jo 'Vil dere ikke heller ha Barabas?' Altså, så, så det er tydelig det er ikke romerne som ville ha han. Det er noen andre folk. Mm. Hvem? Det er viktig. Ja. Det må være viktig. Altså, Gud utvalgte et folk, Israel, som han reddet ut fra Egypt. Eh, og dette israelsfolket, det inntok jo da Israel. Eh, altså, de, de utvandret fra Egypt, og, og, og da fikk løfteslandet Israel. Mm. Og de levde jo eh, da som et eh, teokrati, altså et, et, et gudstyrt samfunn, med da sine prester og, og sine konger, og, og da det samfunnet de, de hadde da, mm. og med da ofringer som var nødvendig for å midlertidig sone for, for synd og for brudd mot Guds lov okay. Etter hvert så begynte det å gå korrupsjon inn i disse um, uh, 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 Kall det, det ritualer, da, om du vil. ikke sant? Altså, mm. Det, altså, det også, det også um, uh, Følge det som Gud har sagt, det blei erstatta med og så eh, begynne å eh, menneskeliggjøre eller altså Relativisere eh, hele denne her, eh, jødedommen, da, om du vil, på den tiden. Mm -hmm. Sånn at du da, når Jesus kommer, så, så avslører han, han jo hykleriet. Mm. Overfor menneskene i sin samtid som da hevdet å kjenne Gud. Ikke sant? At, mm. Mm. at dere sier én ting, men gjør noe annet. Det var sant? konflikt mellom folk der? ikke sant? Ja, Spesielt de da skriftlærde, de religiøse lederne og, og, og de på, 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 på sin tid. Mm. For de mente at de var rettferdiggjort, altså at de, de var gode for Gud. Fordi at dette har de arvet i da, sitt sjø. Altså fordi at de er f Abrahams-ett. altså Gud mm. kalte jo Abraham altså Israelsfolket stammer jo fra Ada, Abraham. Mm. Ett spesielt folk som Gud utvalgte i historien. Mm. Um, og de, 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 de selvforherliget dette her, og trodde at de var så eksklusive for de var utvalgt av Gud. Og så begynte det å gå um, da korrupsjon inn i ofringene. At du, du måtte begynne å Uh, Ofre, og betale, og kjøpe og selge. Sånn, I tempelet Jesus mm. kommer og avslører han dette. her, ikke sant? Han sier okay. at uh, mm. han, han lagde seg jo en pisk, står det, og, og tømte, jeg, jeg, tømte pengevekslernes ja, ja, ja. bord. Mm. Hvem var pengevekslerne? Ja, Det var jo da disse herre som, som begynte å gjøre butikk av dette her med å, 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 å tjene Gud i, i tempelet mm. På, på, mm. på den tiden. Mm. Mm. Uh, og men alt det, alt det med ofringene, alt det med hvordan Gud styrte med israelsfolket, det var jo et, et bilde på eh, hva som skulle da eh, oppfylles når Kristus skulle komme, altså Messias skulle komme. Mm. Så når da Jesus kommer, så kjente de jo ikke engang igjen hvem Messias var, for de var blitt så korrupte og så, og så fjerne da, i sin tankegang på hvem Messias skal være, og de begynte å tro at Messias skulle være en type person som skulle fri dem fra en romersk okkupasjon. ikke sant? Mm, mm, Mens Jesus sier jo at 'mitt rike er ikke av denne verden'. Det sa okay. han til Pilatus. ikke sant? Hadde mm. mitt rike vært av denne verden, så hadde jo da uh, jeg, jeg blitt forsvart. Og, ikke sant? Også. Mm. Men mitt rike er ikke av denne verden. Så, så det betyr at Guds rike er eh, noe annet, og det er noe større, og det er noe allmenngyldig. Mm. Han kommer inn i denne situasjonen. Han blir jo da eh, da ikke tatt eh, eh, imot av sine egne, altså jødene. Mm. De, de kaller han for en, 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 en vranglærer, på mm. tross av alle de tegn og under og mirakler han gjorde som, som tegn på at han var den han sier han er. Mm. Eh, så så eh, Uh, og ikke minst at han åpenbarte Skriftene først og fremst. Ikke sant? For at han, han sa jo det at det, det som dere nå har hørt, det vitner om meg. Det er derfor de ville steinhante de døde, men han snudde seg bare og gikk rett gjennom folkemengden. Altså det var, de, hans tid var enda ikke kommet, da, som det står, for, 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 mm, mm, å, for å dø. For når, han når hans tid var kommet, altså da, da var det fordi at Jesus skulle være det perfekte offerlammet. Altså, på, på den tiden så, Gud hadde jo forskrevet at mennesker eh, ikke kunne gjøre soning for sin egen synd. Eh, og, altså, altså synd er jo det, det vi blir født inn i denne verden eh, som etterkommer av Adam som syndet. Og denne synden, den, den får vi ikke gjort opp selv, fordi at uh, syndens lønn er døden, og syndens lønn den krever en pris for å kunne bli kjøpt fri fra synden. Så Derfor så var det uh, ulike ofringer, og en gang i året et, et sånt forsoningsoffer med et perfekt lam som da midlertidig sonet mennesket synd overfor Gud, mm. mens, mens Jesus skulle, var jo da det perfekte. Guds lam, For at han levde eh, et perfekt liv. Det, det glemmer vi ofte. Vi tenker ofte at Jesus døde for oss, Jesus døde for våre synder. Mm. Men det er en, en, en annen side ved, ved samme sak også her. Eh, at Jesus levde et perfekt liv for oss. Mm. Derfor var han også det perfekte offer. Mm. Så, så um, ro romerne på den tida, de altså Pilatus, han, han fant ingen skyld hos denne mannen, sier han. Ikke sant? Det, mm, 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 men så, spør, så sier han også til Jesus, men, men hva er sannhet? Og så, og så vil han ikke høre svaret. Hva var svaret? Ja, vi vet jo, Jesus sier jo 'jeg er veien, sannheten og livet'. Men Pilatus ville jo ikke høre hva svaret var. Han bare snudde. Litt som deg, ikke sant? Jeg, jeg, det, jeg vil finne ut av hva sannhet er sjøl. Jeg, jeg har egentlig ikke lyst til å, å høre hva du har å si. Jeg bare overgir han til uh, i folkemengden, så får de gjøre som de vil med han. ikke sant? Og, og, og folkemengden, hvem er det? Enhver av oss hadde sagt 'Korsfestan', Korsfestan'. Fordi, fordi at vi, vi hadde ikke Ikke enhver av oss, skjønner du. Nei. Okay. Fordi um, det er ikke alle som står i mengden og roper på blod. Det er det jo ikke. Mm, mm. Det er jo noen som går imot menneskemengden. Jo, du gjør jo det skal, nå, blant annet med den, at jo, du tør å stå fram nå. Jeg skal gi deg den. Også, også, soldatene som spikra Jesus til korset altså, selv, selv en av de sa, sa at, mm. at denne mannen var Guds sønn. Så altså, Han var ikke blant de som ropte 'Korsfest', korsfest. Men han var en som slo inn spikerne. Ja, ja, ja. så, så alle er skyldige på en eller annen måte her. skjønner du? Som ikke, som ikke tør å gå imot. Ja. ja. Mm, ja. Alle er skyldige her. på en eller annen måte. Ja. Men, men uh, hvis vi skal trekke litt paralleller til hva som skjer i dag fordi det er ganske sterkt å stå imot det som uh, går imot menneskemengden i dag òg, da. Mm. For det er veldig aggressive Du som har stått på og, mm. og, og forsvart Tromp, du, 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 du veit jo det sjøl mm. hvor tøft det er. Ja, men jeg skal si så at, du er jo en som tør å gå imot Du også? Ja, men, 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 men det, jeg har, det jeg har opplevd, nemlig, og, og, og det er jo det at um, uh, Mennesker, de um, uh, Når de ser at det er noen Som tør? Som tør, og som, som tør og, ja, og som kan begrunne, så Innvies det en, en tillit eller iallfall en respekt også, mm. ja, sant, til tross for at man er uenig? Mm. Og, og, og heldigvis så er det fortsatt sånn, opplever jeg, da, mm. at mennesker kan være veldig uenig i, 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 i sak uh, uten at det behøver å gå over, utover person. Ikke sant? Oi, altså Jeg mista i hvert fall halvparten av de gamle vennene mine på Facebook her når jeg begynte å skrive eller mot mm. mot, å uh, si at korona ikke var så farlig. Mm. Mm. Så man mister venner, og folk er øh, Var ikke så veldig <laughs> saksorienterte, for å si det sånn. Mm. Men øh, ja. Men så Men så. Øh, men det er viktig at noen tør å Tør i hvert fall å, å når ja. man ser at noe er feil, og tør å, å, å si ifra. Ja, og det, det gjør jeg jo da, som sagt, fordi at det, det er en rolle jeg har fått. Alle har en, en rolle. Sånn, ja, ja. Alle kan ta seg ja. en rolle ja. her. Ja. Ja. Så Ja. Det er i hvert fall viktig. Veldig viktig. Ja, det er veldig viktig. Og man må kunne stille spørsmål. Mm, man må mm, kunne mm, si meninger og, og fremme forslag. Ja, mm. det er, det. Og det er bare bra at du står på for din, din tro og din, din, dine synspunkter, fordi kristendommen er virkelig på vei til å fade ut, altså bli utvanna på alle mulige områder. at... Mm. Ja, men vi vi går tilbake igjen til det, vi, det vi litt om her, ikke sant? Hva, hva var det de ropte, da? De korsfesta de sa 'bort med han'. Vi ville ikke ha noe med han å gjøre. Bort med han, bort med han. Mm. ropte de. Ja. Mm. Hva er det som skjer i Norge, i samfunnet i dag? Bort med han! Mm. Vi vil ikke ha noe med Jesus å gjøre i, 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 i Norge. holdt på å si. Altså, kristne friskoler bort med han! Mm. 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 Abortloven bort med han! Ja, det er sant. Da. Mm. Ja. Mm. Være bort med han, bort med med han, han. Men hva galt har Jesus gjort? <laughs> Nei men... <laughs> det, sp det spurte, det spurte de, Pilatus. det. Men hva galt har han da gjort? Han har ikke gjort noe galt. Mm. Hvorfor skal vi da ha et samfunn og, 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 som, som sier bort med han? Vet du hva? Jeg tror at veldig mange mennesker ikke vil bort med han. Men det er de som sier bort med ham, som, som, som får oppmerksomheten. Mm. Det er der jeg mener at spesielt vi som, som er i KrF, og Vi som er kristne, må jo kunne si 'mer av Jesus'! Ja, ja det er sant. Det ikke burde, bort med han. Nei, det burde dere. Det, ja, det er jo det folk vil ha. Ja, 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 Om de det. ikke vil ha det, så får de i hvert fall det, det væ være saklig uenige, da. Det, det, det sånn var det du var litt inne på i stad, at KrF vanner litt ut uh, meningene sine, sine, og tør ikke å gå inn hardt. Og, mm. og det det bør dere gjøre, for å være tydelige. Jeg tror dere vinner på det. Jeg tror ikke det er... Hvis alle partier bare skal viske seg ut for å ha flest mulig velgere, de kommer til å bli borte av det. Og Dette sier jeg også i ulike offisielle sammenhengene jeg er i òg. Mm. Altså, hvis vi har en tydelig kristen identitet, Ja, det må det. må da vil vi for det første vinne våre kjernevelgere. Mm. Og de er det mer enn nok av til mm. å mm. komme mm. langt over sperregrensen. Mm. Mm. Og så for det andre, gjør vi det, så vil vi også vinne Kanskje til og med en som deg som kanskje, jeg vet ikke hva du stemmer, men Hvis du ser at det er et parti som står for noe, så kanskje du hadde gitt stemmen din da. Ja, ja, til fordi, et parti. Ja, fordi partiene er nå er, ja. for, like. Ja. er for like. De er altfor like. Det er meningsløst. Jeg kommer ikke til å stemme på noen av de partiene som er her nå. Dessuten, jeg vil at Norge skal gå ut av EU. Og jeg vil ikke at vi skal være med i EØS lenger. Og hvis Nato driver med det de driver med nå, så vil jeg ikke vi skal være i Nato heller. Det de er ikke en forsvarspakt. Det er blitt en angrepspakt. og det, Jeg vil at Norge skal ha tilbake Vi selger ut landet vårt bit for bit her nå. Og det er sterke Det er, er firmaer, det er business, som kjøper opp landet her. det er det har de ikke lov til, de som sitter på Stortinget i dag, å selge ut vårt land på den måten til private næringsinteresser. Det der er De gir bort landet vårt. Det der, er det der må det bli stopp på. Men jeg veit ikke hvordan du sier KrF er jo selvfølgelig for EU, og Ja, jeg syns det er synd. Det må ha noen partier som som representerer folkemeninga, for det er mange nå som vil at vi skal ut av EØS og de avtalene vi binder også. Vi er jo med i EU mer enn noen gang. Dette her er viktig. Så Jeg vet ikke. Det er min mening i hvert fall. Ja, det, det blir mer enn jeg kan kommentere på. Men i hvert fall, det er, sånn, det er, det det er viktig at et parti har en tydelig identitet. Og kristelig folkeparti som har kristelig navnet sitt, burde mm. da fremme den mm. for dere er på vei, kristelig For dere, dere, dere er på vei til å forsvinne med den utydeliggjøringa deres. Det, det som vi ø, vinner på, det er jo da f.eks. nå med SVs abortforslag mm, i, på sitt mm, landsmøte mm, mm. Det, det, det vekker en, en, en motreaksjon ja, som, det det. Som, som vi vinner på. Men, men dette er enkeltsaker. Det, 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 vi må ha noe som er bærekraftig over tid. Mm. Ikke bare noe som plutselig gir oss en oppsving nærmere et valg. Mm, mm. Så, og, og da trenger vi også å finne tilbake igjen til utgangspunktet vårt. Ja. Som, som da er jo da å, å bygge på det kristne livssyn. Mm. Forme politikk for alle ut fra det kristne livssyn. Mm. Der vi ikke uh, hyller motstridende ideologier. Mm. Mm. Men, men klarer også å formidle det at um, uh, Motstridende ideologier, ja. ja, ja. ja, ja jeg veit hva du mener. <laughs> ja, For det, det, er, det går nesten i den følga der nå. Jeg det er i hvert fall um, uheldig. Uh, og å bli oppfatta som, uh, som utydelige. Mm, mm, mm. Uh, enten det er av uh, personer i, i partiet uh, og, og utenfor. Mm, mm. Så, ja, det, det er sant. Så det, det er veldig viktig å være tydelige. ja Vi trenger et punkt. sterkt kristent parti. Uh, har du ført noe på det partiet de kristne? Ja, jeg har det. Min, min far er jo tredjekandidat i Akershus for Partiet de kristne. Å, ja. mm. så, så han har valgt å gå, de, gå inn der, da. Ja, han valgte det. Mm, mm, mm. For de er tydelige? Ja, de, de er det. Men du får nesten ha en annen her for å snakke om dem. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. selvfølgelig. Nei. Altså, jeg Jeg har ikke tenkt å stemme på det partiet, jeg, men Men Du får lese programmet til KrF. og... Og andre partier også. Gjør opp din mening. <laughs> og, og ikke minst se hvem kandidaten er. For det, det bør jo helst være samsvar mellom kandidat og partiprogram også. <laughs> ja, ja, det er klart. Men um, dere taper jo litt velgere til de partiene de kristne Hvis dere er så utydelige. Ja, det um, kan vi gjøre. Mm. Uh, og, um, kan vi men, gjøre, mm. ja. Men, men um, KrF er jo da den ja, og Den er klart? vanskelig å slå. Ja, det er sant. Mm. Uh, og Jeg hører jo kristne som sier at det er veldig viktig at, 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 at kristne går inn i KrF, nettopp for å hjelpe KrF med å bli tydelige. Mm. Uh, det var jo en av, litt av bakgrunnen for hvorfor jeg ble med i KrF. Det var jo, det... var jo fordi at det, KrF var i ferd med å forsvinne ut av kommunestyret i Rælingen. Og, og, og ja. sleit med å stille liste i mm. 2015. Det er sant. Det har foregått lenge vet du, at KrF har blitt mer og mer utydelig. Og det har poppa opp liksom litt mer sterkere kristne organisasjoner rundt omkring. Og de, de går ut fra KrF. Så at det blir mer tydelig igjen, for å samle alle de kristne på ett sted, det tror jeg er viktig. Mm. For dere og for, for samfunnet også. Mm. Men eh, samtidig så vil jeg jo selvfølgelig eh, formidle da, at eh, jeg mener jo at KrF har, har en veldig god familiepolitikk, og politikk på, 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 på både psykisk helse og, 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 og eh, skole og mange, mange områder vi er dyktige på. Mm. Som vi har klart også eh, politisk få gjennomslag for. Ok, mm. Så det er, I, ja. så, Både i, i regjering i, nå i flere år. Mm. Så, så det, er, det er veldig positivt. Mm. Mm. Uh, men jeg tror at i en valgkamp uh, så Så um, er det, kan det bli vanskelig å, å vise til politiske seire som folk på en måte ikke Uh, har, har hørt om eller vet om. altså Vi som er i partiet, vet om det. Mm. Uh, og vi kan formidle det også. Mm. Uh, men, men, men folk er først og fremst opptatt av å vite hva, hva står dere for, i hva er utgangspunktet deres. Og er det vanskelig å nå fram i media med, med å komme ut med hva dere blir Blir KrF uh, Hvordan blir dere behandla i media? Nei, vi kommer jo stort sett ut i, i, i media med, med det som vi ønsker å, å, å nå ut med. Mm. Uh, og det er mye snakk om både kontantstøtte og uh, mm. uh, fleksibilitet for familiene, og, og det, mm. det er vi veldig gode på. Mm. Um, men det er, det er andre saker, uh, og det sånn som klima, mm. uh, som uh, K-en i KrF står jo ikke for klima, ikke sant? det står for kristelig. Mm. Og, og jeg er av den av at um, uansett hvor god man synes klimapolitikken til, til KrF er, så, så velger mennesker KrF ikke med utgangspunkt i vår klimapolitikk. Nei. Så jo mer vi snakker om klima, så jo mer kan, kan andre, da, som har det som sitt Hold dere ja. unna det! Der er det sterke delte meninger, og jeg veit at en del konservative ikke er helt med på den klimabiten. Mm. Altså, den Agenda 2030 og Agenda 21 og det den klimabiten der eh, klima Det er en stor løgn. ok? Det der er, eh, ja, det, er det er ting jeg ja, det, ikke har eh, funnet ja, i. så... Det, <laughs> det der... At vi skal fase ut all uh, den CO2-biten og det der, det tror jeg veldig lite på. Jeg, altså i hvert fall min, min greie. Og det kommer til å koste mye mer enn det smaker. Vi prater om miljø, om forurensning, vi prater om, om plastikk Vi prater om de tinga som er litt viktige her, ikke bare om den CO2 og det greiene der. De har blitt helt blinde på det. Og det er uh, ja, det, det ligger Altså den politikken som føres nå, med det ligger i CO2 rundt alt sammen. Alt som foregår. Det er Nei, ikke fokuser på den. Hvis dere... Fordi jeg tror det er mange kristne konservative som ikke helt vil den biten der, altså. Som ser igjennom. Altså, jeg er opptatt av at vi kan gjøre noe med det vi kan gjøre noe med. Mm. Som... Ren luft vi, vi, vi kan gjøre noe med luftkvalitet. Uh, friskt vann Vi kan gjøre noe med mm. vannkvaliteten. Ja. Uh, forsøpling i naturen. Vi kan ja. gjøre noe med forsøpling i naturen. Plastikkbiten. Det er, det er mye vi kan gjøre noe med. Ja, det. Ta tak i den plastikkbiten, ja. Den er uh, Der er det, snakker vi. Ja. Og, og så er det ting Stort vi problem. ikke kan gjøre så veldig mye med. Uh, men altså, jeg er helt for at man kan gjøre en omstilling fra Uh, kan du si uh, ja, Industri som, som uh, kan forurense, ikke bare med CO2, men som kan gjøre at uh, luft og at ting blir surt. Og, ja, ja. Og, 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 fi, og bruke teknologi til å finne nye mm. måter. Og, mm. Men altså sånt som olje og gass det ser jeg på som gudgitte naturressurser som vi skal kunne utnytte. Altså, så, så karbon er jo så, så, alt som lever. er men, men opp av karbon. Det er jo, det er jo livets, livets, livets byggestein. Ja. Karbon. Og den karbonen som alt er bygd opp av, kommer jo i utgangspunktet fra karbondioksid. Men spørsmålet er hvordan vi utnytter da, eh, olje, olje og gass. Mm. Altså at vi Ja da. At ikke vi Overforbruker og misbruker og, og hogger ned og ja, ja. regnskog altså at, at ikke vi ødelegger. Det er, jeg er helt med på de tingene mm, der. Ja, ja. Mm. Men så må vi kunne bruke da, teknologi til å kunne finne ut av hvordan vi kan eh, eh, f bruke disse gud gudgitte naturressursene mm. på en mer bærekraftig måte. Jeg er helt med på det. Mm, mm. Men, men utgangspunktet eh, for å se på klima som noe som vi må gjøre noe med, for ellers så, så vil på en måte hele verden gå under. Nei, nei. Det stemmer ikke overens med det som står i Guds ord, om at så lenge jord består over, Stemmer ikke overens med virkeligheten heller. Så vil eh, årstidene og, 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 og sånn også bestå. Nei, du, så. Så, du så jo, de, de gikk jo kjapt bort fra global warming her til eh, klima- climate change. Fordi de klarer ikke å bevise at det er noe global warming. Så de ville bare Ok, det er bare klimaforandringer, da. Så kan vi se på det på begge måter. Det var lurer, lureri. Det er nok noe sannhet i det, hvis jeg skulle liksom bruke ditt utgangspunkt. Så ja. Nei, skal vi gi oss, Simon? Ja. Jo, takk for Det var um Hyggelig. og, Lang og greiprat, ja, det. Ja, det var grei prat, og hyggelig at du fikk <laughs> At jeg fikk en liten leksjon i, i hva du, Hvordan du ser på ting. Hvordan, hva er kristendommen? og... Mm. Jeg har ikke vært så mye Jeg har, tror jeg aldri har snakka sånn med en kristen før. Det var um, Når hjernen min går igjennom dette her, så kommer det til å sette seg et visst inntrykk. Så vi får se hva som kommer ut av det. Tusen takk for at du kom, Simon. Bare hyggelig. Skal vi ta hånda? Ja, vi tar fistbump. Ja, fist ok. Ja. Greit. ok. Ja. Ha det. Ha det.